Stortingets møte er lovlig satt. Trenger statsråden hjelp, eller? Nei. Ja, han velkommen. Ok. Fra representanten Dag Inge Ulstein foreligger søknaden om permisjon etter Stortingets forretningsorden paragraf 5, annet punktum, fra med 30. november og inntil videre. Denne søknaden foreslås behandlet straks og innvilget, anses vedtatt. Vararepresentanten Astrid Aarhus Birknes foreslås innkalt for å møte i permisjonstiden, anses vedtatt. Astrid Aarhus Birknes er til stede og vil ta sete. Representanten Dagfinn Henrik Olsen vil fremsette et representantforslag. Olsen, vær så god. President, da på vegne av stortingsrepresentantene Erlend Wiborg, Gisle Meininger Saudland, Sylvi Listhaug, Morten Wold, Himanshu Gulati og undertegnede, ønsker vi å fremme forslag om å avvikle samordningsfeil. Forslaget blir behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 24. 1. Muntlig spørretime. Stortinget mottok mandag meddelelse fra statsministerens kontor om at statsråden Ola Borten Mo, Anne Beate Kristiansen Tvinnereim og Tonje Brenna vil møte til muntlig spørretime. De annonserte regjeringsmedlemmer er til stede, og vi er klare til å starte den muntlige spørretimen. Og vi starter med første hovedspørsmål, som er fra representanten Jan Tore Sanner. Sanner, vær så god. Takk, president, og velkommen til Stortinget, statsråd Ola Borten Moe. I sommer så meldte NAV om rekordlav arbeidsledighet og at bedriftene mangler 70 000 arbeidstakere med riktig kompetanse. Samtidig står det om lag 250 000 utenfor utdanning og arbeid. Skal vi sikre verdiskaping og velferd i årene som kommer, så må vi spleise de som står utenfor arbeidslivet med ledige jobber. Dette kompetansegapet er påpekt i mange rapporter og utredninger. Den store omstillingen i arbeidslivet, som blant annet er drevet frem av ny teknologi, gjør at vi må fylle på med kompetanse. Ja, vi må lære hele livet. I regjering fikk derfor Høyre på plass en kompetansereform som var basert på et godt samarbeid med partene i arbeidslivet. I regjering så sørget vi for at det ble enklere å kombinere ledighet og utdanning. Vi styrket Lånekassen for voksne, fikk på plass treparts bransjeprogram og modulstrukturert utdanning, for å nevne noe. Vi var tydelige på at kompetansereformen, den må utvikles og forsterkes i årene som kommer. Men også på dette området så har Arbeiderpartiet og Senterpartiregjeringen satt politikken i revers. Tiltaksplasser er kuttet, det samme gjelder Kompetanse Plus og bransjeprogrammer. Mitt spørsmål til statsråd Ola Borten Moe er, hva er det som gjør at det er mindre behov for kompetansetiltak i 2023 enn det det var i 2022? Statsråd Ola Borten Moe. President, takk også til representanten Sanner for å ta opp egentlig en av de viktigste spørsmålene i vår tid. I stort, hvordan vi skal klare å etter videreutdanne utdanne egen befolkning, slik at man møter de kompetansekravene og kompetansebehovene som kommer til å være økende i samfunnet fremover. Det handler regjeringen sin politikk om i stort. Vi viderefører mange av de tiltakene som den gamle regjeringen også hadde på området. Vi har et tett samarbeid med partene i arbeidslivet. Vi kommer til å lansere en reform for etter- og videreutdanning. Vi kommer også til å legge frem en melding for Stortinget til våren, kalt utsynsmeldingen, der vi kommer til å ta opp disse spørsmålene i stort. Representanten Sanner spør hva som er den store forskjellen på 2022 og 2023, eller kanskje mer presist 2021 og 2022. Og forskjellen er jo at vi nå står i en situasjon der arbeidsmarkedet er svært stramt. Så en av de store utfordringene i Norge nå, det er jo nettopp at et stramt arbeidsmarked, det er med på å drive inflasjon og prisstigning oppover. Og det tar jo isolert sett selvsagt behovet for tiltaksplasser gjennom NAV-systemet noe ned.
Så jeg enig med representanten Sanner i hvert fall hvis det dit den vil da, at det ikke nok alene å ha et arbeidsmarked som etterspør kompetanse og arbeidskraft i bred forstand. Vi trenger et bredt spekter av tiltak gjennom universitet, gjennom fagskoler, gjennom videregående opplæring for kontinuerlig å sørge for at vi har nok kompetanse og at kompetansen er der den trengs. Sanner? President, Stortinget har vedtatt en kompetansereform. En kompetansereform som skal forsterkes i årene som kommer, slik at det ikke er nødvendig å vedta en enda en ny. Men det regjeringen har startet med, det er å kutte i disse programmene. Bransjeprogrammet, tiltaksplasser, modulstrukturert utdanning, der har regjeringen kuttet. Og det er nettopp når du har et stramt arbeidsmarked at det er så viktig å koble de arbeidsledige med de ledige jobbene, og da trenger du kompetanse påfyll. Og vi er også i en situasjon hvor arbeidslivet opplever store endringer, og hvor det er behov nettopp for programmer som kan bidra til ny kompetanse, slik at folk står tryggere i jobbene. Så president, jeg må nesten spørre en gang til, hva er bakgrunnen for at regjeringen konkret og målrettet velger å kutte i de programmene som skal bidra til mer kompetanse til de som står i jobb? Statsråd Bartmo. President, jeg vil ta avstand fra påstanden om at vi kutter i kompetanseprogram eller utdanningsformål. Det gjør vi ikke. Tvert imot så legger vi opp til, hvis du tar universitets- og høyskolesektoren, en realvekst i budsjettene på 0,6% neste år. Det muliggjør flere studieplasser. Hvis du ser på Høyres alternative opplegg, så er det et kutt på i størrelsesorden 0,5%, rett og slett fordi at man legger inn målrettet kutt gjennom det Høyre da kaller ABR-reformen, men som er ostehøvelkutt i hele offentlig sektor. Det er ikke denne regjeringens tilnærming, president. Vi ønsker fortsatt brede satsinger på kompetansebygging, utdanning, etter- og videreutdanning i hele landet. Og vi kommer selvsagt til å videreføre det i budsjettene som kommer. La meg så avslutningsvis si, president, at selvsagt så er det beste utgangspunktet for å få flere i arbeid, det er et arbeidsmarked som etterspør mennesker. Der er vi heldigvis nå. Og det er litt merkelig, president, hvis det er sånn at Høyres tilnærming til dette nå plutselig skulle være at det er kun statlige program som er det eneste saliggjørende for å få folk i jobb. Sanne? Ja, president, det er faktisk en av statens kjerneoppgaver, det er å sørge for kompetanse. Bidra til at vi har muligheten både for ungdom, men også for de som står i jobb, og muligheten til å bygge sin kompetanse gjennom arbeidslivet. Og særlig innenfor etter- og videreutdanning for voksne, så handler det egentlig om et spleiselag mellom arbeidstakere, arbeidsgivere og hvor det offentlige må bidra. Og bransjeprogrammene, president, de har regjeringen kuttet. Bransjeprogrammene ble evaluert av FAFO. Jeg mener det er viktig med en kunnskapsbasert tilnærming. Og FAFO konkluderte med at bransjeprogrammene ser ut til å ha møtt behovene i bransjene. Det har både bidratt til at de som er i jobb kan styrke sin kompetanse, men også bidratt positivt til arbeidsmarkedet generelt. Så president, hva er grunnen til at man konkret har valgt å kutte i bransjeprogrammene som arbeidstakerorganisasjonene også står bak? Statsråd Bartmo. President, vi har ikke kuttet bransjeprogrammene. Bransjeprogrammene lever i beste velgående. Vi har sågar lansert nye bransjeprogram i det året som har gått, men de er videreført i et noe mindre omfang enn det den forrige regjeringen la opp til. Så er det sånn, president, at vi kutter ikke universitets- og høyskolesektoren. Vi legger på fagskoleplasser. Med forliket ved SV nå, så øker vi studiestøtta. Høyre gjør ingen av de tingene der, og likevel så blir vi nå møtt med at vi ikke satser på kompetansebygging i bred forstand i det norske samfunnet. Det synes jeg med respekt og meld er merkelig. Når det gjelder behovet for etter- og videreutdanning, president, så tror jeg et bredt flertall i Stortinget anerkjenner det, og vet hvor viktig det er at vi over tid legger til rette for at alle sammen kan drive med akkurat det. Vel, en av tiltakene har gjort det er jo utsett den egenbetalingsforskriften som Høyre la på plass, og som ville ha kommet til å gjort det systemet langt mer rigid enn det som det er behov for nettopp for å få på plass det spleiselaget mellom alle gode krefter i det norske samfunnet. Sanne? Ja, president, nå er statsråden
upresist for å si det forsiktig. For det første er den egenbetalingsforskriften viktig nettopp for å legge bedre til rette for at voksne kan få økt sin kompetanse. Og Høyre plusset på 500 ekstra IKT-studieplasser i vårt alternative budsjett. Men jeg har inntrykk, president, at noe av problemet her er rett og slett at regjeringen har et veldig dårlig samarbeidsforhold til partene i arbeidslivet. Lederen i YS uttalte følgende: Norge er i omstilling, og norske arbeidsplasser er i endring. For å sikre en bærekraftig omstilling av arbeidslivet må trepartssamarbeidet fungere. Det gjør det ikke per i dag, sa YS-lederen. Så president, er litt av utfordringen at Ola Borten Moe ikke er tett nok på partene i arbeidslivet når man skal utvikle en videreutdanningsreform for fremtiden? Statsråd Borten Moe. President, jeg er 100% enig i at hvis vi skal komme videre med det her på godt vis, så er vi helt avhengig av å ha tett samarbeid med partene i arbeidslivet. Det har også både jeg og mitt departement lagt opp til. Vi har hatt møter med partene i arbeidslivet og kommer til å ha nye møter i nær fremtid for å ta det her viktige arbeidet videre. Det er imidlertid, president, nødt til å ses i sammenheng med hva vi gjør i utdanningssystemet for øvrig. Det handler om både finansieringssystem, det handler om tilgang på studieplasser, det handler om å bygge videre opp kapasiteten innenfor fagskolene, det handler om hvordan vi syr sammen støtteordningene i lånekassen, kanskje økt likviditetsstøtte til studenter som er noe eldre og som har helt andre behov enn dem som er tidlig i livet. Og det handler om sammen med partene i arbeidslivet finne frem til gode ordninger som gjør det at vi klarer ut behovet og tilby etterspørselen over tid. Det er et arbeid som er høyt prioritert av meg, president. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Grunde Almeland. President, som vi hører, så har regjeringen gjort betydelige kutt i sentrale deler av kompetanseprogrammet. Et annet eksempel, i tillegg til det som blitt nevnt så langt, er jo 50 millioners kuttet i Kompetansepluss, som vil gjøre at mange færre voksne som trenger det, får opplæring på arbeidsplassen i helt grunnleggende ferdigheter. Og det er skuffende å konstatere at også SV velsigner disse kuttene når de nå har gått inn i en avtale med regjeringen. Fordi samarbeidspartiene de glemmer at nøkkelen for å lykkes med å få en varig tilknytning til arbeidslivet er å kunne mestre grunnleggende ferdigheter, som for eksempel norsk. Og dette er ofte personer som ikke har tilgang på de UH-sektoren ellers som statsråden her skryter av og har gitt penger til. Og statsrådens departement har selv fått mange rapporter som viser at norskkunnskaper er utrolig viktig og den største barrieren for å integreres i norsk arbeidsliv. Så hvorfor mener statsråden at det er riktig å strupe sånn som dette programmet i en tid der så mange trenger det for å kunne komme inn i arbeidslivet og lykkes i arbeidslivet? President, jeg mener at vi må ha tunga rett i munnen, og så må vi selvsagt i de tiderne vi står i nå, der det er inflasjon og renteøkning, og ikke lenger muligheten til å bruke veldig mye mer oljepenger som Høyre gjorde gjennom 8 år, som står på menyen, så må man prioritere hardere. Jeg mener veldig sterkt at det er de brede ordningene og den brede kapasitetsbyggingen i universitets- og høyskolesektoren, fagskolene våre, som kommer til å være det viktigste svaret. Der konstaterer jeg at det er regjeringen sammen med SV som prioriterer sektoren høyt, mens alle andre partier i sentrum Høyre kutter ganske greit i budsjettene til våre universitet og høyskoler, og det som handler om høyere utdanning generelt sett. Så er det også et mye strammere arbeidsmarked. Det er både en utfordring, men også en stor mulighet. Jeg tror vi som samfunn har en unik mulighet nå til å få folk inn i arbeid som kanskje ellers ikke ville ha vært der. Og det er jo de rene markedsmekanismene som kommer til å være viktigst. Og så skal vi ha program i tillegg, men ikke de smale programmene som er hovedsvaret, president. Så går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Himanshu Gulati. Og det er grunn til å tro at det er samme statsråden som får spørsmål. President, der har du helt rett. Mitt spørsmål er også til statsråd Borten Moe. President, siden Russlands invasjon av Ukraina har det vært mye offentlig fokus på utenlandsk etterretningsaktivitet i Norge.
Mandag 24. oktober ble en utenlandsk forsker pågrepet på vei til jobb ved det arktiske universitetet i Tromsø, mistenkt for å jobbe for russiske myndigheter og for å drive ulovlig etterretning. Problemstillingen om utenlandsk etterretning er imidlertid ikke ny. Både PST og E-tjenesten har over flere år advart mot høy etterretningstrussel mot Norge, og PST har også skrevet følgende i sine trusselvurderinger når det gjelder forskning og utdanningsområdet. Sitat, «Å tilby forskere med spisskompetanse og lukrative økonomiske avtaler er også virkemidler PST vet blir benyttet. Slike insentiver kan legge til rette for at sensitiv informasjon, kunnskap og teknologi tilfaller den utenlandske aktøren.» Sitat slutt. President, Fremskrittspartiet har over lengre tid vært svært kritiske til at regjering og myndighetene aktivt har jobbet for at forskningsmiljøene skal øke samarbeidet med land og miljøer Norge definerer som en stor sikkerhetsrisiko. Jeg vil blant annet vise til panoramastrategien, der det uttrykte målet er å øke Norges utdannelses- og forskningssamarbeid med blant annet Kina og Russland, to av landene som etterretnings- og sikkerhetstjenestene definerer som noen av de største truslene mot Norge. Til tross for at PSTs trusselvurdering for 2022 spesifikt nevner både Russland, Kina, Iran og Pakistan, har Norge fortsatt samarbeid blant disse landene. Når det gjelder Russland, hadde Norge et forskningssamarbeid helt frem til regjeringen suspenderte all dialog med russiske myndigheter frem til mars 2022. President, jeg vil derfor spørre statsråden om han vil følge opp det som blant annet Fremskrittspartiet har tatt til orde for tidligere, og nå ta initiativ til å stoppe, eller i hvert fall begrense, forskningssamarbeidet med land som vi ikke har sikkerhetspolitisk samarbeid med. Statsråd Ola Borten. Takk, president, og takk til representanten for å ta opp nok et viktig og, vil jeg si, svært relevant spørsmål. La meg bare begynne med å si at forskning og forskningssamarbeid og egentlig utdanningssamarbeid i en internasjonal kontekst kan ikke bare følge de landene som vi har et sikkerhetspolitisk samarbeid med. Det er nødt til å være en videre himmel over det enn som så. Det blir for lettvint å si at vi ikke skal forholde oss til Kina, vi skal ikke forholde oss til India, vi skal ikke forholde oss til store deler av verden egentlig, men da, hvis jeg følger deg riktig, lås oss inn i OECD, Europa, Nord-Amerika. Så er det sånn at vi skal selvsagt være på vakt og være oppmerksom. Jeg opplever at min sektor har et stort fokus på hvordan man skal ivareta sikkerhet, både hva gjelder tilgang på sensitiv informasjon, og selvsagt også på hvordan man klarer å holde på eventuell teknologi eller andre ting som kan komme til å skade oss som nasjon eller vår del av verden hvis det havner på feil hender. Når det så gjelder panoramastrategien, så er det ikke denne regjeringen sin strategi. Det er en strategi som vi inntil videre har videreført fra forrige regjering. Den kommer til å gå igjennom. Med tanke på akkurat å se på hvordan vi i en ny sikkerhetspolitisk situasjon, egentlig et nytt verdensbilde, skal forholde oss til verden rundt oss. Men utgangspunktet, president, er at vi er nødt til å være så forsiktige som vi må, og så må vi være så åpen som vi kan, og det vil egentlig si så åpen som mulig. Jeg vil avslutningsvis si, president, at jeg tror spesielt i en verden som nå blir mer polarisert, så er det viktig å klare å opprettholde de kontaktpunktene som er mulig, ikke minst gjennom forskning og utdanning, men det må da gjøres innenfor rammer og bevissthet som er bra. Imanskjø. Takk, president. I fjor, i forbindelse med behandlingen av Stortingsmelding 7, En verden av muligheter, så fremmet Fremskrittspartiet i denne sal forslag om å få på plass formaliserte møtepunkter mellom PST og norske høyere utdannings- og forskningsinstitusjoner. Forslaget ble nedstemt og fikk kun Fremskrittspartiets stemmer, og også dagens regjeringspartier var mot forslaget. President, jeg ønsker derfor å spørre statsråden om han mener at slike formaliserte møtepunkter mellom høyereutdanningsaktører og PST, gitt den høye trusselen vi ser mot universitets- og forskningssektoren, kan være hensiktsmessig, eller om han mener at dette ikke trengs. President, jeg kan da fortelle representanten at vi gjennomførte et sånt møte for to uker siden i regi av Kunnskapsdepartementet, der vi både hadde PST, vi hadde Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, og vi hadde representanter fra alle universitet og høyskoler, der man nå gikk gjennom både trusselvurderinger og de aktuelle situasjonene som vi har sett, både i Tromsø og i og for seg i Trondheim. Jeg opplevde det som et uhyre nyttig møte, både for sektoren, sannsynligvis for de relevante sikkerhetsmyndighetene, og ikke minst for departementet, så det kommer vi til å legge opp til å videreføre, rett og slett fordi at det er en god måte å håndtere ting på. Gulati.
Takk, president. Og saken fra Tromsø, som har fått mye oppmerksomhet, er jo dessverre ikke enestående i Norge. I høst måtte også en iransk-tysk eksprofessor ved NTNU møte i retten tiltalt for brudd på eksportkontrollloven. Og den 26. oktober i år så var hovedsaken på Dagsrevyen at statsminister Støre ønsket strengere granskning av gjesteforskere som kommer til Norge. Og bakteppet var riktig nok Tromsø-saken og det store fokuset som har vært. Mitt spørsmål er derfor om statsråden har satt i gang noen andre initiativ etter statsrådens uttalelser, bortsett fra det møtet som det her vises til. Altså, Bartmo? Ja, jeg tror det er viktig, president, å være klar over at Tromsø og Trondheim er, altså, de sakene er veldig forskjellige. Og jeg vil hevde at det vi så i Tromsø med en antatt illegalist, det tilhører unntakene. Det er veldig sjelden at vi opplever, og sannsynligvis er det et svært godt arbeid fra sikkerhetsmyndighetene våre som gjør at man klarte å avdekke det. Det er isolert sett selvsagt veldig bra. Så tror jeg også at det er viktig å holde tunga rett i munnen i forhold til hvem det er som skal gjøre hva. Det å følge opp hvem det er som kommer inn i Norge, og om det skulle være da, eventuelt illegalister eller mennesker med andre intensjoner enn å bedrive forskningssamarbeid eller undervisningssamarbeid, det er et ansvarsområde som tilligger sikkerhetsmyndighetene. Jeg ønsker ikke at våre universitet og høyskoler skal bli noen form for etterforsknings- eller politiorgan. De skal drive med det de er dyktige på, og så må vi lene oss på sikkerhetsmyndighetene når det gjelder klarering og innhenting av bakgrunnsinformasjon, og de har selvsagt et helt annet tilfang på det her enn det et universitet har. Gulati. President, Aftenposten skrev i slutten av oktober om at Utenriksdepartementet i våres foreslo en endring i eksportkontrollforskriften, som jo regulerer hva slags varer og teknologier som kan sendes ut av landet. UD ønsket å gjøre det tydelig at også forskning som kan styrke et annet lands militære evne, ikke skal kunne utnyttes i slike sammenhenger, og de ønsket en mer målrettet kontroll av kunnskap med militære anvendelser som overføres til utenlandske borgere og virksomheter. Et samlet kunnskaps-Norge strittet imot forslaget, og president, jeg lurer derfor på om statsråden har tatt initiativ til prosesser eller dialog med de høyere utdanningsinstitusjonene om dette tiltaket, eller tatt initiativ til å jobbe frem andre tiltak for å nettopp adressere det som også UD her er bekymret for. Altså, Bartmo. President, arbeidet med eksportkontroll og ny forskrift går sin gang. Og det er ikke sånn, president, at sektoren har strittet imot, men det er her som alle andre steder nødt til å være et regelverk som punkt 1 er forståelig og punkt 2 er håndterbart. Og det betyr at min sektor har sendt inn mange høringsuttalelser til det arbeidet som nå pågår i regi av Utenriksdepartementet, og det er nødt til å håndteres på ordinært vis. Jeg tror, president, at det innmiddeltid at det er viktig å si at målsetninger tror jeg deles av både regjeringen og sektoren selv, og med store deler av denne salen, og det er å få på plass et regelverk som er godt nok, samtidig som vi legger til rette for en så åpen og tilgjengelig sektor som mulig i global sammenheng. Spørsmål stilles av representantene Ine Eriksen Søreide. Søreide, så. Ja, president, jeg vil gjerne fortsette der representanten Gulati slapp. For det har jo vært en veldig tydelig utvikling de siste årene i retning av at personer fra land som ikke får importere våpen fra Norge og teknologi fra Norge, heller søker seg til universiteter og forskningsmiljøer for å forsøke å få den kunnskapen de da trenger for å kunne lage disse systemene og våpnene selv. Og den forrige regjeringen satt jo i verk et arbeid med å innskjerpe eksportkontrollen på disse områdene som gjelder kunnskapsoverføring. Den regjeringen Borten Moe sitter i sendte ut et høringsforslag på en ny forskrift, og høringsfristen var altså 28. juni. Og president, tida går, og det er fortsatt ikke noe signal om at denne forskriften skal tre i kraft. Og det er en viktig forskrift, fordi sikkerhetsmyndighetene peker jo nettopp på dette som en betydelig utfordring som man er nødt til å ta tak i, og det var også bakgrunnen for at vi gjorde det. Så president, når kan vi forvente at forskriften trer i kraft? President, den forskriften, og det er jeg helt sikker på at representanten vet, tilligger jo Utenriksdepartementet og skal forvaltes av Utenriksdepartementet og er følgelig ikke mitt konstitusjonelle ansvar. Når det er sagt, så er jeg innstilt på og har sagt at dette er noen ting som vi bør prøve å få fortgang i.
Og så tror jeg, president, at man ikke skal underdrive kompleksiteten i det man faktisk prøver å oppnå, rett og slett for at dette er uhyre vanskelige problemstillinger. Altså, hvordan skal man på enkelt vis klare å kartlegge hvilken teknologi eller kunnskap eller mennesker for den saks skyld, som potensielt kan være et problem knyttet til enten våpeneksport eller andre spørsmål som har med sikkerhet å gjøre. Altså, det er mye lettere sagt enn gjort, og jeg tror det at både den høringsprosessen og den prosessen som skjer nå opp mot Utenriksdepartementet understreker det. Så vil jeg jo si at det handler sannsynligvis om mer enn det. Det handler også om hvor mange av våre doktorgradsstudenter kommer fra, og hvilken kunnskap de tilegner seg i de posisjonene de har. Da går vi videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Ingrid Fisko. Fisko, vær så god. President, i går skjedde det to ting her i Norge som kan påvirke hverandre og gjøre en stor forskjell for verdens fattige. For det første så la SV og regjeringspartiet fram et budsjettforlik for 2023 med sterk vekt på internasjonal solidaritet. Med et rammeverk og et program for gjenoppbygging og støtte til Ukraina, sammen med økt bistand og humanitær hjelp til områder som er rammet av konsekvenserne av krigen, særlig innenfor mat- og energiområdet. Og for det andre så la regjeringen fram en strategi for matsikkerhet i utviklingspolitikken. Og det er på høy tid. Frem til nå så har sult og underernæring i verden handlet om skjev fordeling. At maten som blir produsert ikke når frem til alle, at importmat fortrenger lokalprodusert mat og at det blir kastet alt for mye mat. Og det handler fremdeles om skjev fordeling av mat og makt. Men vi er på vei inn i en tid der det også handler om totalt sett for lite mat. Klimaendringer og naturødelegging gjør at matproduksjonen går ned. Allerede neste år kan det bli produsert for lite mat. Og krigen i Ukraina har ført til sterk økning i matvarepriser, mindre tilgang på gjødsel og såkorn, og høyere priser på alle innsatsfaktorer. At regjeringen nå har en strategi for matsikkerhet i utviklingspolitikken er derfor gledeligt. Det kan bli et viktig bidrag til den internasjonale politikken som må endres kraftig for å nå målet om mindre sult og mer bærekraftig matproduksjon. Samtidig trengs det penger for å sette i verk gode ord i en strategi. Og her kommer det nye programmet for gårsdagens budsjettforlik inn. Er statsråden enig i at dette rammeverket er en enestående mulighet til å kraftig øke både kortsiktig og langsiktig innsats for økt matsikkerhet i verden, som SV og regjeringspartiet ble enige om i går? Statsråd Anne Beate Kristiansen tidligere. President, jeg vil berømme representanten for å sette fokus på en av våre aller største utfordringer globalt. Potensialet for en dramatisk matkrise. FN har varslet at vi i tiden fremover risikerer at det ikke produseres nok mat til å fø verdens befolkning. Denne krisen kan lett komme i skyggen av andre pågående kriser. Derfor er det viktig at regjeringen og SV fikk på plass et kompromiss som innebar en satsing på også en ekstraordinær pakke for å bøte på de dramatiske konsekvenser som mange utviklingsland opplever i kjølvannet av krigen i Ukraina. Det er også viktig fordi vi opplever at den globale tilliten i verden er under press, og vi er avhengig av å sikre at det ikke blir et Vesten mot resten på de multilaterale arenaene. Kompromisset og denne pakken som da skal forhandles videre fram i månedene som kommer, gir betydelige muligheter for det første for å bekjempe de umiddelbare humanitære konsekvensene som vi ser som en følge av krigen, men også og legge til rette for de langsiktige omstillingene som utviklingslandene må igjennom, både når det gjelder fornybar energi, men ikke minst sikre at det afrikanske kontinent settes i stand til å fø egen befolkning på egne ressurser på bærekraftig vis. Dette er investeringer som
imøteses fra alle afrikanske kollegaer som jeg møter på mine reiser. De ber om én ting, økt matsuverenitet, og settes i stand til å produsere mer mat på egne ressurser. Takk, president. Jeg takker for svaret, og jeg oppfatter statsråden dit hen at det rammeverket som kom på plass i budsjettforliket i går er nettopp en slik mulighet som jeg skisserer for at Norge kan kraftig øke sin innsats internasjonalt for ikke bare på kort sikt å få avhjelpt den matusikkerheten som mange nå møter i verden, men også på lang sikt øke matproduksjon på bærekraftig måte. Og jeg ser muligheter i den strategien som statsråden i går la fram, og spørsmålet er, vil statsråden bruke muligheten, og vil regjeringen bruke muligheten fra dette rammeverket fra budsjettforliket i går til også å sette i verk sin egen strategi? Statsråd Tynnereim. President, strategien om matsikkerhet i utviklingspolitikken som ble lagt fram i går er et meget godt rammeverk for å imøtekomme de behovene som særlig afrikanske land etterspør. Dette gjør det mulig med da forhåpentligvis finansiering innenfor de rammene som kompromisset innebar, og levere på nettopp det afrikanske land ønsker seg, nemlig å bygge motstandsdyktighet og matsikkerhet på egne ressurser. Vi vet at det afrikanske kontinent i dag importerer mat for 60 milliarder amerikanske dollar årlig. Det er også en tapt mulighet for den langsiktige utviklingen, nemlig å skape ikke bare matsikkerhet for de mest marginaliserte, men også å skape arbeidsplasser og industri basert på de lange verdikjedene for å skape langsiktig utvikling på det afrikanske kontinent. Takk, president. Jeg oppfatter statsrådens svar dit hen at her er det store muligheter og ser frem til et videre samarbeid med regjeringen om dette. Jeg har også fått sjansen til å skumme gjennom strategien som ble lagt frem i går for matsikkerhet i utviklingspolitikken, og mener det står mye bra der, blant annet at en vil opprette et landbruk for utviklingsprogram under Kunnskapsbanken. Og her har også Norge verdifulle erfaringer som jeg tror at småbønder i utviklingsland misunner oss. Vil ministeren sørge for at gjennom dette programmet også vil vektlegge viktige strukturelle grep, som for eksempel lovverk, som gjør det umulig for private selskap å eie jord, og avgrense hvor mye hver enkelt bonde kan produsere, og retten til å levere mat uavhengig av hvor du bor i landet til samme pris, som vi har gjort i Norge? President, representanten har helt rett i at Norge har mye å bidra med på kapasitetsbygging i landbrukssektoren i utviklingsland, og det er nettopp det strategien legger opp til. I landbruk for utvikling så kommer vi blant annet på å fokusere på å legge til rette for økt organisering, ikke minst gjennom samvirker, for å sikre at de fattigste bøndene og de små produsentene får styrket sin stilling i verdikjedene, sånn at mer av overskuddet rett og slett faller tilbake til bonden. Det er ingen selvfølge. Det er noe Norge har lært gjennom vår modell for landbrukspolitikk, og som er svært etterspurt av mange utviklingsland. Vi kommer også til å ha en tett dialog med myndighetene i de utvalgte samarbeidslandene for å styrke myndighetenes kapasitet, blant annet i møte med sterke kommersielle aktører. Fisko. Takk, president. Det er positivt at regjeringen legger vekt på blant annet samvirkemodellen og skriver i strategien at det er småbønder hovedsakelig som må satses på for å få til en mer bærekraftig matproduksjon i verden. Det er jo tross alt de som produserer mesteparten av maten i verden i dag. Men det er da paradoksalt sånn at det er også småbønder som er de fattigste som oftest blir rammet av sult. Så det å støtte småbønder, det er, sånn som jeg ser det, et utviklingspolitisk kinderegg.
Vi får redusert fattigdom, vi får produsert mer mat, og vi får produsert mer mat på en bærekraftig måte. Det må i så fall følges opp og sikres gjennom å bruke penger på dette, så vil statsråden sørge for at det faktisk blir en stor satsing på småbøndene i de faktiske budsjetter fremover. Statsråd Tindre. President, jeg er glad for at representanten ikke bare har lest strategien som ble lagt frem så sent som i går, men også forstått det. Og det er helt riktig at vi ser småbønder som motoren i utviklingen av det afrikanske kontinent. Og en typisk måte å jobbe med utvikling nedenfra og opp, basert på landets egne ressurser. Regjeringen har allerede lagt til rette for at matsikkerhet og matproduserende sektorer er det området som har vokst relativt mest i budsjettet siden regjeringen overtok, og planen er å oppskalere det ytterligere. Og jeg håper og tror at rammeverket som ligger i budsjettkompromisset gir et godt utgangspunkt for å også levere på strategien gjennom denne satsingen. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Grunde Almeland. Almeland, vær så god. President, den globale sultkatastrofen er av proporsjoner som vi ikke har sett i moderne tid. Ifølge verdens matvareprogram så er 828 millioner mennesker som går til sengsultne hver dag, og det er 49 millioner mennesker i 49 land som er på grensen til hungersnød. Krigen i Ukraina er, som foregående taler også påpekte, en av årsakene til at situasjonen er så akutt som den er nå. For staten Norge så er situasjonen motsatt på mange måter. Vi har endt opp med å tjene enorme summer som en direkte følge av krigen i Ukraina. Og Venstre, vi er positive til gårsdagens forslag i forhandlet statsbudsjett om å inngå forlik om en støttepakke til Ukraina og økt bistand til land som rammes av konsekvensen av krigen. Men den ekstraordinære støtten for å unngå hungersnød, den haster, pengene må komme fram raskt, og er statsråden enig i at krisen er akutt, og burde man i så fall finne en ordning der støtten kommer raskere frem til de som risikerer hungersnød, for eksempel å benytte nysalderingen slik Venstre ønsker? Altså Tindre? President, jeg er glad for at representanten setter fokus på dette. 828 millioner mennesker sulter i verden i dag. Det er en varslet katastrofe. Derfor er bevilgningene gjennom årets, eller neste års, bistandsbudsjett rekordhøyt. Og vi har også økt bevilgningen til blant annet Verdens matvareprogram. Nå må det også sies at Verdens matvareprogram er slett ikke den eneste kanalen hvor Norge leverer livsreddende humanitær innsats. Det er en rekke andre, både frivillige og FN-baserte organisasjoner, som bidrar på å avhjelpe sult. I tillegg så gjør vi nå et krafttak for å innrette humanitær bistand på den måten at man klarer samtidig å se planlegge for den langsiktige overgangen. En utfordring i dagens humanitære system har vært at man ikke klarer å planlegge for langsiktig bistand samtidig som man avlindrer sult. Neste oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Kristoffer Robin Haug. Haug, vær så god. President, først vil jeg berømme statsråden for å gjøre et godt arbeid på dette feltet, selv i en krevende budsjettsituasjon. Og her er det noe vi kan bidra med fra De Grønne også. Norge har jo nå, på grunn av krigen i Europa, fått helt ekstraordinære inntekter på grunn av høye energipriser. Dette er penger vi tjener på at det er ufred og usikkerhet i verden. Men det er også penger vi kan bruke på å hindre ufred og usikkerhet i verden. Vi har tatt det ordet for et solidaritetsfond som disse pengene kan gå til. Og mitt spørsmål er, hadde statsråden hatt god bruk for et slikt solidaritetsfond i dette viktige arbeidet som vi har diskutert i dag fremover? Da så finner jeg. President, jeg blir glad for alle forslag og innovative løsninger til hvordan vi kan avhjelpe nød, og ikke minst bidra til å nå bærekraftsmålene over hele verden på sikt. Ulike modeller kan selvfølgelig diskuteres. En fondsmekanisme er en mulighet. Vi har jo for så vidt det allerede i dag, og vi har Norfund som bidrar på sin måte.
Jeg anser at det viktige er å få penger i arbeid raskt. Derfor mener jeg at det kompromisset som ble inngått i går mellom regjeringspartiene og SV er et veldig godt utgangspunkt for å nettopp implementere handling umiddelbart. Og dette er penger som kommer i de ordinære budsjettprosessene. Vi går videre til neste hovedspørsmål som stilles av representanten Hege Bae Nyholt. Nyholt, vær så god. President, vi står overfor en kompetansekrise i det norske samfunnet. Kanskje er vi der allerede. Vi mangler folk i en rekke nøkkelfunksjoner innenfor blant annet industri, IKT og helse. Og om ikke mange år, så mangler vi kanskje så mye som 100 000. Og det er særlig folk med fagbrev eller utdanning fra fagskolen. Et samlet næringsliv, fagbevegelsen og fagskolesektoren selv er tydelig på at det trengs en kraftig satsing på fagskolen. Og i Hurdalsplattformen så kan det se ut som regjeringen deler denne analysen, for det loves det nettopp at det skal gjennomføres en kraftig satsing og en opptrappingsplan med 1000 nye fagskoleplasser i året. Denne lovnaden skapte håp både på verftet i Aker Verdalen, i industrien i Odda, ikke minst blant tusenvis av fagarbeidere som har ønske og behov om etterutdanning og endring i arbeidssituasjonen sin. Men, president, i revidert nasjonalbudsjett kom det ingen nye fagskoleplasser, og i årets budsjett kom det slett ikke den kraftfulle satsingen som vi leser om i Hurdalsplattformen. Så derfor så er mitt spørsmål til statsråd Borten Moe. Hva er årsaken til at regjeringen kun fant midler til 500 nye fagskoleplasser, til tross for at alle relevante aktører peker på at behovet er minst det dobbelte? Statsråd Ola Borten Moe. Takk, president. Samordnet opptak i høst. Hvis du ser på de offentlige fagskoleplassene og det som var søknadsmengde, unnskyld president, så er forholdet cirka 1-1. Så er det ikke sånn at man treffer 100% innenfor de ulike fagtilbudene, men hvis man ser på makron, altså antall plasser som tilbys og antall plasser som omsøkes, så er det en veldig sterk korrelasjon. Så vi følger jo selvsagt kapasitetsbehovene, altså definert altså hvor mange det er som søker veldig nøye. Og så tok vi i budsjettet nå og økt antall plasser med 500. Det er, president, en betydelig satsing. Det vi er helt enige om, det er at fagskolene kommer til å være viktig sammen med det systemet som vi har innenfor høyere utdanning for øvrig. La meg avslutte, president, med å si at den kompetansekrisen som Norge står overfor, den er ikke minst et resultat av en demografi som er i sterk endring, der vi blir flere eldre og vi blir færre yngre. Og min analyse, president, er at vi kommer til å gå tom for folk i dette landet lenge før vi går tom for penger. Og det betyr at vi kommer til å stå overfor i virkelighet, der vi nok både er nødt til å prioritere mye hardere for å løse mange sentrale oppgaver innenfor først og fremst helse og omsorg, utdanning, offentlig tjenestetilbud, men også innenfor en rekke industrier og næringsaktiviteter. Men uten at vi har tilgang på en stor nok mengde mennesker, så kommer dette her til å bli uhyre krevende, president, og jeg tror det er akkurat den fremtiden som det norske samfunnet står overfor. Ja. President, det er vanskelig å søke på plasser som ikke finnes, og ikke prioritere kompetanse, sånn at folk både kan omstille seg og stå i jobb lenger, er en lite lur strategi som trolig vil koste oss mer enn det vil koste oss å opprette de 1500 fagskoleplassene som ville tatt igjen det som loves i Hurdalsplattformen. Vi mener jo i Rødt at det er fullt mulig, det er også statsråden vært inne på i Dagsnytt 18, at det ikke er en spesielt dyr utdanningsform. Og det å sikre kompetanse gjennom utdanning er strategien som trengs for å møte den manglende kompetansekrisen vi står i. Alternativet er jo å satse på innleie, og vi vet at bedrifter i liten grad er villige til å sikre kompetanse i forhold til innleie. Så derfor så lurer vi på om statsråden deler Rødt sitt syn på om det er nødvendig å sikre nok kompetent arbeidskraft, og om fagskolen er en viktig del av den løsningen. Statsråd Borten Moe. President, der svarer selvsagt ja på begge deler. Og president, vi
øker som sagt kapasiteten i fagskolene med 500 nye plasser i inneværende års budsjett. Men president, det er fullt ut mulig å søke på plasser som ikke eksisterer. Det er stort sett det veldig mange studenter gjør innenfor høyere utdanning, og da er det altså konkurranse om plassene som gjelder. Og så observerer jeg, president, kun det enkle faktum at når man ser på samordnet opptak og den delen av fagskolesektoren som blir organisert gjennom det, så er det en ganske tett sammenheng mellom antall søkere og antall plasser. Dermed så er det her også et spørsmål om hvordan man dimensjonerer tilbudet innenfor de ulike segmentene av fagskoleutdanningene, sånn at tilbudet i økende grad stemmer med etterspørselen og treffer etterspørselen. Og det er et arbeid som vi kommer til å følge opp, i tillegg til at vi kommer åpenbart til å øke strategisk, altså med andre ord, vi kommer til å øke kapasiteten der det er mest behov. Jant. President, fagskolen er ofte omtalt som næringslivets utdanning, og er kjent for å kunne rigge korte og spissa utdanningsløp. Og jeg hører at statsråden viser til samordnet opptak, men jeg vil jo anbefale statsrådene også å lytte til næringslivet, når næringslivet er tydelig på at det trengs flere fagskoleplasser. Og når også fagbevegelsen støtter det, så tenker jeg at da er det all grunn til å spisse ørene. Det er også sånn at for ganske mange som står i arbeidslivet, så kan arbeidslivet være tøft av ulike grunner, og vi vet at det å falle utenfor arbeidslivet er alvorlig. Det fører ofte til lavere inntekt og utenforskap og andre problemer. Da vil nettopp muligheten til å kunne ta en kort, tilpasset etterutdanning være det som gjør at du kan stå i arbeidslivet. Så jeg lurer på om statsråden ser at det å ikke satse på fagskolen har omkostning for både samfunnet og enkeltpersoner. President, jeg lurer litt på hvor representanten Bae Nyholt vil, fordi at virkelighetsforståelsen er lik. Det har aldri vært flere fagskoleplasser i Norge enn det kommer til å være neste år. Vi viderefører et svært høyt nivå, og vi øker den ytterligere med 500 plasser på neste års budsjett. Det er jo selvsagt fordi at vi ser behovet. Vi mener at dette er en uhyre viktig brikke i det norske utdanningssystemet av mange årsaker. Noen av disse var representanten selv inn på. Men å tilby veldig mange plasser enn det søker at det er selvsagt ufornuftig på dette området som på alle andre områder. Og jeg tror, president, at vi er også nødt til å få med oss et enda sterkere engasjement fra både arbeidsgivere og partene i arbeidslivet, sånn at dette er et tilbud som ikke bare tilbys fra det offentlige side, men som også blir i større grad brukt og brukt strategisk gjennom et langt yrkesliv, både for å øke kompetansen og for å sørge for at folk står lenger i jobb. President, jeg tror virkelighetsoppfatningen preges av hvem man omgås og hvem man lytter til. Og blant annet så hadde fagforeningen FLT årsmøte hvor de kom med en ganske tydelig uttalelse om at regjeringens satsing på fagskolen på ingen måte monner. Jeg har også snakket med utrolig mange innenfor industrien som er tydelige på at de er helt avhengige av flere fagskoleplasser. Jeg vil likevel stille et annet spørsmål som også handler om fagskolen, nemlig studentene sitt behov for en nasjonal ombudsfunksjon. Og det er også noe som tas opp i Hurdalsplattformen, men som ikke kom på dette budsjettet. Så mitt spørsmål er, hvordan mener statsråden at rettssikkerheten til fagskolestudentene skal ivaretas dersom man ikke engang kan sikre en tilfredsstillende ombudsordning nasjonalt for fagskolestudentene? President, den skal selvsagt frem til vi eventuelt har på plass en nasjonal ordning for fagskolestudentene sikres akkurat sånn som i dag. I den grad vi kommer til å finne rom for det, så kommer det til å bli presentert i budsjett enten neste år eller året etter. Gå videre til neste, eller første oppfølgingsspørsmål, som er fra representanten Himanshu Gulati. Gulati, vær så god. President, i mai 2020, da regjeringen bestod av Høyre, Venstre og KrF, la de i RNB frem et forslag om 1000 nye fagskoleplasser, og den daværende opposisjonen i Stortinget, som bestod av både Fremskrittspartiet, Senterpartiet og Arbeiderpartiet, foreslo en dobling av tallet, og vi gikk også sammen i kompetansereformen og vedtok en forpliktende opptrappingsplan på nettopp
000 nye studieplasser per år i 5 år, og det flertallet var det Fremskrittspartiet, Senterpartiet og Arbeiderpartiet som sto for og forpliktet regjeringen til. Men nå som Senterpartiet selv er i regjering, har de gått bort fra denne ambisjonen, og det er derfor fristende å spørre hva det er Senterpartiet har skjønt i regjering som de ikke forsto da vi gikk sammen om dette vedtaket i Stortinget for 2 år siden, og om statsråden mener at behovet for fagskoleplasser er mindre enn de 1000 per årene som vi gikk sammen om. President, vi kommer som sagt med 500 nå i inneværende års budsjett. Det er det stort behov for. De kommer til å bli plassert der behovene er størst, og så trenger vi i tillegg å se på hvordan vi utnytter de plassene som allerede er til stes. Og våre refererer til det tidligere svaret mitt. Så president, er det veldig mye som har endret seg i Norge og i verden de siste 1,5 årene. Det er jeg helt sikkert på at representanten er godt kjent med. En av de store endringene som angår denne salen, det er at man er nødt til å prioritere på helt annet vis enn før. Den forrige regjeringen, der FRP inngikk, kunne altså øke oljepengebruken med 280 milliarder, president, på 8 år. Vi har måttet kutte vår oljepengebruk med knapt 17 det første året. Det gjør selvsagt at vi er nødt til å se på offentlig pengebruk og hvor vi bruker pengene på en helt annen måte enn det som var norsk virkelighet for 1,5 år siden. Og resultatet her er 500 ekstra fagskoleplasser. Det er, president, en betydelig satsing. Går vi videre til neste hovedspørsmål som stilles av representanten Ingjerd Schou. Takk, president. Det er hyggelig å se statsråd Tvinnereim i spontanspørretimen, for spørsmålet er til henne. I budsjettenigheten med Sosialistisk Venstreparti så sies det at regjeringen våren 2023 skal fremme forslag om økt flerårig bidrag i bistand til Ukraina og gjenoppbygging av landet, og Høyre støtter en betydelig norsk innsats til Ukrainas gjenoppbygging. Det er bra at det også i avtaleteksten understrekes at det skal søkes bred enighet på Stortinget og et så stort flertall som mulig for disse forslagene. Og vi har klare forventninger til at dette følges opp av regjeringen. Det står derimot lite om hvor stor støtten vil være, og hva er størrelsen på den støtten regjeringen planlegger for. Statsråd Anne Beathe Kristiansen Tvinnereim. President, det vil utvilsomt være enorme behov i Ukraina, ikke bare umiddelbart, men i mange, mange år fremover. Foreløpig vet vi at de umiddelbare behovene selvfølgelig handler om militær støtte, men også humanitær innsats, bistand til flyktninger, også her i landet. Men også budsjettstøtte og type akutt gjenoppbygging, altså rekonstruksjon av kritisk infrastruktur som må gjenopprettes på kort sikt. Det er også budskapet vi får fra Verdensbanken når vi snakker om rekkefølgen som bistanden må komme i. Og så er vi i tett dialog med andre relevante aktører som bistår Ukraina med å lage en plattform kalt URP. Rett og slett en måte å samkjøre internasjonal innsats for umiddelbar hjelp, men også den langsiktige gjenoppbyggingen av Ukraina. Dette er en pågående dialog, og den er viktig, president, fordi det er avgjørende at aktørene nå ikke løper i beina på hverandre, og at dialogen med ukrainske myndigheter er tett og god. Dette medfører at vi trenger noe mer tid, for det første, på å kartlegge behov, størrelsesorden og når disse behovene påløper. Derfor var det ikke naturlig å antyde et beløp i forbindelse med kompromisset som ble inngått i går. Samtidig så er det viktig at dette forankres godt i denne sal. Vår innsats overfor Ukraina kommer til å ligge fast i mange år fremover. Behovene var over mange år. Derfor ønsker vi en tett dialog på innretning og volum med denne sal.
Ja, takk, president. Jeg skal følge opp noe av det statsråd Tvinnereim var inne om nå nest sist. For det står heller ikke i budsjettavtalen hvordan støtten skal gis. Og for Høyre så er det viktig at støtten Norge gir er svært godt koordinert og skjer i samarbeid med EU. Det er også viktig å sikre god oppfølging av midlene. Det er viktig å bruke multilaterale kanaler og fond og samarbeide nært med EU. Og det er nærliggende, president, å spørre da om regjeringen både vil og hvordan regjeringen vil legge opp til dette. President, jeg er enig med representanten i at koordinering også med EU er viktig her. De er en sentral aktør og har vært tidlig ute med å ta ansvar, akkurat som Norge. Norge er fortsatt i en særstilling når det gjelder økonomiske bidrag. Men vi er i tett dialog med EU. Vi bidrar med materiell støtte, medisinsk bistand, inklusive pasienttransport, som det har vært mye oppmerksomhet rundt, gjennom nettopp EU. Mekanisme for sivil beredskap, den såkalte UCPM. I tillegg så bevilget vi jo 2 milliarder kroner til innkjøp av gass, og det skjedde gjennom den europeiske utviklingsbanken EBRD. Og som tidligere nevnt, president, er også Verdensbanken en helt sentral aktør som bistår med betydelig koordinering. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Ine Eriksen Søreide. Søreide, vær så god. President, som representanten Skau sa, så er det viktig at det nå settes i gang en langsiktig innsats for Ukraina og for gjenoppbygging og for dekking av de enorme behovene landet har. Og president, jeg synes også det er bra at det sendes tydelige signaler på det i budsjettenigheten, men jeg er litt overrasket over at de er såpass vage som de er. Statsministeren sa jo i går at dette er en stor og viktig sak som vi har jobbet mye med. Og da kunne man kanskje forvente at det var tydeligere signaler med tanke på både hvor stort beløp og omfang regjeringen ser for seg er. For dette skal jo få direkte virkning på neste års statsbudsjett. Og sies jo også å skulle medføre økt oljepengebruk, og da er det jo rimelig å tenke at regjeringen må ha diskutert med SV hva omfanget og størrelsen skal være. Og også litt mer om hvordan man ser for seg at den norske støtten skal innrettes for å bistå best mulig. Statsråd Tynnere. President, som nevnt tidligere, så er jo Norge en særstilling når det gjelder størrelsen på våre økonomiske bidrag. Gjennom først 2 milliarder norske kroner til humanitær innsats, og deretter vedtaket om 10 milliarder som skal fordeles på 2022 og 2023. I budsjettenigheten som representanten refererer til, så henvises det også til at volumet på denne støtten den skal sluses gjennom ordinære budsjettprosesser, og følgelig så må dette ses nøye på, ikke minst fordi at porsjoneringen over tid og kanalene som brukes har også, er også relevant i forhold til de mer finanspolitiske sidene som også må vurderes. Det som er klinkende klart er at Norge kommer til å bidra med et betydelig bidrag til Ukraina, som skal ses i tett sammenheng med innmeldte behov. Sørene. President, det er bra at bidragene blir betydelige. Jeg tror ikke det vil være stor motstand i Stortinget mot det. Men både i budsjettenigheten og i det som ble sagt i går, så var finansminister Vedum inne på at dette skulle være brede løsninger på tvers av de tre partiene som styrer nå, og at det er bredt forankret i Stortinget. President, Høyres veldig klare forventning til et sånt utsagn er at Stortinget involveres før regjeringen har tatt sine beslutninger, sånn at man fra Stortingets side kan være med på å utforme det som blir en både betydelig stor, vil jeg anta og håpe, og ikke minst flerårig og langvarig støttepakke, som vil leve også på tvers av skiftende regjeringer. Så på hvilken måte og når vil Stortinget bli involvert i diskusjonen rundt denne pakka? Altså tynnere.
President, jeg er særs glad for å høre at det er bred oppslutning om at Norge skal være en substansiell bidragsyter til det langsiktige gjenoppbyggingsarbeidet i Ukraina. Det er også viktig fordi at Ukraina trenger den forutsigbarheten og langsiktigheten. Det som nå skjer er at vi er i tett dialog med andre internasjonale aktører på dette feltet for å se på innretningen av denne plattformen URP, hvilke behov som meldes inn der, i hvilken rekkefølge. Når vi har mer klarhet i den dialogen, så vil det være naturlig å involvere Stortinget i det, for nettopp å legge de mer konkrete planene for innretning og volum. Videre til neste hovedspørsmål, som stilles av representanten Himanshu Gulati. Gulati, vær så god. Takk, president. Og mitt spørsmål handler om inkludering. Jeg vil derfor gjerne også inkludere kunnskapsminister Brenna i dagens spørretime. President, russetiden er noe de fleste skoleelever i Norge ser frem til. For mange er russetiden en fantastisk tid hvor man får venner for livet og får en flott feiring av 13 års skolegang. Den siste tiden har vi imidlertid sett flere medier, spesielt VG, vise frem mange eksempler på at russetiden ikke er en like fantastisk opplevelse for alle. For flere er det blitt en tung tid hvor noen virkelig får kjenne på det å bli ekskludert. Det har vært flere oppslag om elever som blir ekskludert fra russebusser og fester, historier om prøvefester hvor kun de kule får være med, avstemninger om hvem som skal få være med på busser og som splitter opp vennegrupper, og også eksempler på at utestengte elever tilbringer spisepauser på toaletter og i trappoppganger, mens russebussgjengene helt ned i første klasse deler kantina inn i zoner. For mange blir nå tiden frem mot russetiden angstpreget for om de vil bli inkludert eller ikke. Og for mange der ute, både unge og foreldre, så føler de på en bekymring rundt de historiene som er kommet frem. Ungdommer i Norge skal ikke grue seg til å gå på skolen i frykt for en russetid som kommer noen år frem i tid, men det er altså realiteten for dessverre ganske mange der ute. Og som jeg nevnte, så er dette et tema som jeg tror opptar mange, ikke minst også foreldre og de rundt elevene. Jeg lurer derfor på, president, hva slags betraktninger statsråden gjør seg rundt det komplekse som er kommet frem, og hvilke initiativ hun eventuelt har tatt etter at disse historiene er kommet på banen. Statsråd Tonje Brenna. President, la meg starte med å si tusen takk for inkluderingen. Det ville vært trist om jeg hadde grudd meg og forberedt meg i dagesvis for så å måtte sitte taus i Stortinget i dag. Jeg er glad for spørsmålet, president, og jeg tror som representanten er inne på at dette engasjerer både foreldre, elever og skolene stort. Det er jo sånn at hver eneste dag gjennom hele skoleløpet så har skolen en plikt til å legge til rette for at alle elever har et trygt og godt miljø, at elever føler seg inkludert i skolehverdagen, og at skolen gjør det de kan for at elevene skal oppleve nettopp det. Og jeg tror et grunnleggende premiss vi må ha med oss når vi snakker om russetid er at vi aldri må få oss selv til å tro at den ekskluderingen en del elever opplever starter med russetida. Den er til stede betydelig lenger enn de få ukene i mai, og også betydelig lenger for mange enn det tiden som leder opp til de få ukene i mai. President, jeg har nær dialog med både kommuner og fylkeskommuner om hvordan vi sammen skal jobbe videre med dette. Jeg har også hatt en del møter med russen og med elevorganisasjonen, og vi diskuterer videre hvordan vi kan også gjøre mer for å involvere elevene, og ikke minst ungdomsskolene, hvor en del av dette jo oppstår så tidlig som da elevene er ferdige med å gå i ungdomsskolen. Jeg tror, president, at vi må klare å finne balansen her mellom å oppfordre elevene til å rett og slett oppføre seg bedre mot hverandre. Vi må klare på en eller annen måte å få foreldrene mer engasjert, fordi det ungdommene forteller meg er at de skulle ønske at de hadde voksne som sto sammen med dem i det presset de opplever. Men samtidig også si til elevene våre at det at de feirer at de har vært gjennom 13 års skolegang, det er en bra ting. Det er grunn til å være fornøyd med seg selv når man har fått til nettopp det, men vi er nødt til å få til en mer inkluderende russetid, og da tror jeg på dialog, finne de verktøyene vi sammen kan ta i bruk, og ikke rekke pekefinger, men heller invitere inn. President, og jeg takker for svaret. Jeg ønsker å gjengi en historie som gjorde sterkt inntrykk på meg, som Fredrik Solvang gjenga på debatten en stund tilbake, om en far som sier følgende:
Min sønn er i dag 21 år. Han hadde 3 forferdelige år på videregående. Allerede i august første året begynte innstemning på russebuss. Det første året gikk med på å vente. Han kom ikke inn på buss til jul. Hvis han ikke kom inn på buss til jul, hadde han ingen å feire nyttår med, ingen å feire 17. mai med. Min sønn satt med 5 venner, men så ble 4 av de stemt inn før jul. I lunsjen satt de uten bussgruppe alene. Det gikk 3 år uten at han kunne tilbringe tid sammen med de han trodde var vennene sine. Sitat slutt. Og denne faren forteller om hvordan han prøvde å ta opp problemstillingen med både skolen, for så vidt også andre foreldre, men ikke kom noe vei og føltes på en maktesløshet. Jeg lurer derfor også på om statsråden ser behov for noe veiledning eller noe mer konkret om for skolene for å håndtere dette vi nå ser. Statsråd Bene. President, jeg kan bekrefte at det gjør statsråden. Jeg mener det er veldig viktig at skolen engasjerer seg i dette, og i det minste at de inviterer foreldre og elever med på å diskutere tematikken. Min opplevelse er at det skjer en del positive ting ulike steder, men at vi fortsatt har skoler hvor man sier fra skolens side at russetid har ikke noe med skole å gjøre. Og det er jo formelt sett riktig inntil en viss grense, president, men i det øyeblikket russetid og planlegging av russetid preger skolemiljøet, så er det skolens anliggende å jobbe med disse tingene. Jeg er i ferd med å gå i dialog med forbrukerombudet også for å se om det er noen ting vi kan gjøre med tanke på å begrense de kommersielle aktørenes tilgang på elevene. Jeg tror en del av disse kontraktene som inngås, som gjør at veldig unge mennesker pådrar seg store utgifter og forpliktelser over tid, må gås mer i sømmene. Og jeg tror også vi skal gjøre mer for å engasjere foreldrene i å stå sammen med elevene for å stå imot. Men at vi må engasjere skolene mer, hjelpe skolene til å gå inn i denne materien på en god måte, det er ikke tvil om, og jeg er glad for at representanten også er opptatt av det. Første oppfølgingsspørsmål stilles av representanten Kristoffer Robin Haug. Haug, vær så god. President, dette er en viktig diskusjon, og den handler jo først og fremst om psykisk helse i skolen. Vi har jo sett den siste tiden at selv om skolen i utgangspunktet da er en utdanningsinstitusjon, selv om lærerne først og fremst skal ha pedagogisk kompetanse, og deres oppgave er å formidle kunnskap, så er det behov for å ivareta elevenes psykiske helse. I De Grønnes forslag til statsbudsjett styrker vi nettopp derfor psykologene i PP-tjenesten og ønsker flere grupper inn i skolen, blant annet miljøarbeidere, som kan ta det viktige arbeidet med å ivareta elevenes psykiske helse. Mitt spørsmål til statsråden er, ser statsråden verdien av å ha flere yrkesgrupper inn i skolen for å ivareta dette behovet og avlaste lærerne sånn at de kan gjøre sin jobb? Og er det noen grep som statsråden tar for å få dette til? Statsråd Brenna. President, jeg vil takke for et veldig viktig spørsmål, og svaret på den korte versjonen av svaret på spørsmålet er ja, jeg ser absolutt verdien av ulike yrkesgrupper i skolen. Det gjøres jo mye bra rundt omkring, både i kommuner og fylkeskommuner, på det å få flere ulike typer fagfolk tettere på elevene. Der jeg opplever at vi har en vei å gå, president, er til dette som handler om oppgavefordeling i skolen. Hvem gjør hva rundt elevene? Jeg tror også, president, at noe av den frustrasjonen en del lærere uttrykker handler om at når alle andre har gått hjem for dagen, så er det læreren som står igjen med alt det som burde løses rundt eleven, som kanskje kunne vært løst av andre yrkesgrupper enn de som er ansatt for å være lærere. Derfor har vi diskusjoner både med partene i skolen, vi har diskusjoner med KS og lærerorganisasjonene, men også med organisasjoner som representerer andre yrkesgrupper, både med tanke på hvordan vi kan få flere inn, men også å fordele oppgavene bedre dem imellom. Jeg har tro på at vi skal komme videre på dette, men at det er en stor jobb hvor mange ulike skal bli enige, det er det ikke tvil. Jeg går videre til siste hovedspørsmål, som er fra representanten Margaret Hagerup. President, mitt spørsmål går også til kunnskapsministeren. Mye har gått riktig i norsk skole, men fortsatt blir for mange elever ekskludert fra fellesskapet, og sosiale forskjeller blir i for stor grad reprodusert. Skal vi ha en skole som gir alle barn mulighet til å lykkes, uavhengig av bakgrunn, må vi forsterke arbeidet med tidlig innsats og investere mer i lærerne. Det var bakgrunnen for at Høyre i regjering innførte lærerspesialistordningen. Lærerspesialist i begynneropplæring 1.-4. trinn var særlig viktig for å gi lærerne øvelse i å analysere læring og undervisning i de første skoleårene. Profesjonsutvikling, læringsmiljø og utvikling av en lærende klasseromskultur var gjennomgående i studiet. En lærer kan ha god undervisning for 26 elever i et klasserom.
Men for å fange opp alle de elevene som trenger litt ekstra hjelp, så er det behov for mer kunnskap om hvordan en best møter hver enkelt elev. Jeg er bekymret på vegne av ungene som er i klasserommet. For det er de nå som taper på at regjeringen har avviklet en god ordning uten å fylle tomrommet. For hver dag som går så vil det være elever i norske klasserom som ikke blir møtt på sitt nivå. Og det har tatt tid å bygge opp kunnskap i skolen, men det går fort å rive det ned. Så mitt spørsmål til statsråden er, hvilke vurderinger gjorde statsråden når en med et pennestrøk fjerner lærerspesialistordningen? Statsråd Tonje Brenna. President, det hender jeg er i debatt i denne salen og går ut etter å ha vært i replikkutveksling med representanter fra Høyre og får en sånn De Lillo-sang gående bak i hodet mitt. Og etter å ha opplevd det noen runder så skjønner jeg jo at det er låta med strofen Gamle sanger om igjen som er den som melder seg når jeg forlater salen. Det kan godt hende at Høyre i det videre også vil fortsette å lengte seg tilbake til en skole der Høyres løsninger gjorde seg gjeldende. Men for det første så er det ikke sånn at Høyres løsninger er de eneste som kan bidra til å utvikle norsk skole. For det andre så har jo de løsningene Høyre brukte 8 år på å gjennomføre ikke klart å bøte på de utfordringene som jeg nå oppfatter at Høyre er enig i, at både eksisterer i dagens skole, men også ligger foran oss. Jeg mener, president, at når vi skal diskutere hvordan vi både kan legge til rette for karriereutvikling for lærerne våre, hvordan vi kan ha kompetansepåfyll, hvordan vi kan sørge for at flere lærere kan fylle på i flere ulike fag, så må vi ha en helhetlig tilnærming til dette. Derfor er jeg glad for at vi har fått etter- og videreutdanningsutvalgets rapport, som foreslår et helhetlig system for både kompetansepåfyll og karriereutvikling i skolen. Og derfor mener jeg at den rapporten og det arbeidet vi nå skal gjøre det videre bidrar med en veldig viktig ting det har vært stor mangel på i norsk skole de siste 10 årene, nemlig en helhetlig tilnærming. President, da Høyre gikk ut av regjeringskontoren etter 8 år, gikk det 8 døgn før de la inn et forslag om en ungdomsskolereform. I sitt budsjett følger de opp med å legge inn 1 time ekstra til naturfag. Spørsmålet vi må stille oss er, hva er problemet vi skal løse, og hvordan får vi bukt med det problemet? Ikke sånn som Høyre gjør, å klatte på stykkevis og delt, finne opp stadig nye ting, som er til stor frustrasjon for de lærerne som forsøker å gjøre jobben sin i klasserommet. Når vi gjør grep som skal endre skolen til det bedre, så må vi vite at vi gjør det riktig. Vi må gjøre det kunnskapsbasert, og vi må ha skolen med oss på de endringene vi forsøker å få til. Agre. Ja, president, jeg registrerer at statsråden snakker om gamle sanger om igjen, og det er jo klart en bekymring Høyre har, er jo at nettopp regjeringen som sitter nå ikke vil satse på kunnskap og gjøre de samme feilene som de tidligere har erkjent at de gjorde. Læreren er den viktigste enkeltfaktoren for elevenes læring, men det var barna jeg var bekymret for, og jeg hørte ikke statsråden si så mye om de. Flere tusen lærere opplever nå at en attraktiv ordning har falt bort, og eleverne går glipp av viktig utviklings- og kvalitetsarbeid. I januar så la departementet på Udir frem at en skulle se på ordningen, men det var for tidlig nå å si konkret hvordan en ny ordning ville se ut. Det innebærer jo at du har mange elever i norske klasserom som i dag ikke vil møte lærere som har lærerspesialistutdanningen fordi den er stoppet opp. Og det er ungene som er i klasserommene som de neste år vil rammes av dette her. Så nå har vi unger som har tapt mye læring. 1 år er lang tid, en sommer er en evighet. Så spørsmålet er statsråden bekymret for de barna som nå rammes av at regjeringen ikke har noen tidfestet plan for ny ordning? Statsråd Brenn. President, statsråden blir i alle fall bekymret hvis det er sånn at det er en forutsetning for å ha en god dag på skolen for den enkelte elev at den læreren du møter er lærerspesialist. I så fall har jo både satsingen den forrige regjeringen drev med spilt fallitt, den var ganske smal, men vi har også da begått feil på feil i norsk skole gjennom veldig mange år. Jeg tror ikke det er det representanten mener, og jeg mener bestemt at bildet er vesentlig bredere enn det. Når vi skal se på hvordan vi skal gjøre norsk skole bedre, så må vi spørre de ansatte hvor de opplever at de har behov for påfyll av kompetanse. Vi må gjøre endringer som gjør det interessant og attraktivt å fylle på med kompetanse. Men vi må aldri havne i den grøfta, president, at vi sier at fordi du kan få påfyll, betyr det at du ikke har noen kompetanse. Jeg er opptatt av å si til våre lærere at de gjør en fantastisk jobb, og at vi skal strekke oss langt for at vi får på plass et etter- og videreutdanningssystem, som gjør at de opplever både karriereutvikling og mulighet for påfyll gjennom et langt arbeid. Og da, president, må vi gå i bredden. Vi må ha systemer som virker. Vi må lytte til hvor behoven er, og vi må gjøre dette helhetlig. Agri. Ja, president, jeg har ikke sagt at vi ikke har gode lærere i klasserommet i dag, men jeg stiller spørsmålstegn ved statsrådens regjering med å fjerne den eneste karriereveien som var i norske klasserom for lærere.
For lærerspesialistordningen handler om profesjonsutvikling og ikke superlærere. Og sitatet «det burde være en del av det å være lærer» tror jeg er representativt for hvordan lærere opplever å få delta i felles utprøving og evaluering av undervisningen. Både profesjonskulturen og undervisningskompetansen utvikles gjennom slike tiltak. Og det er to viktige grunner til det. Tiltakene er utformet ut fra forskning på hvordan lærere utvikler seg mest effektivt, og deltakerne får kontinuerlig komme med innspill til endringer. Lærerspesialist Ørjan Andenes han lurer jo på hvorfor han har investert så mye at han skal få utdannet seg som lærerspesialist, mens han ikke lar han få lov å fortsette dette virket. Og han stiller spørsmåltegn med om det kanskje har feil navn, og sier at det kanskje skulle han kalt det en lærer som skal prøve å bidra til at vi alle blir enda superere sammen. Så spørsmålet mitt til statsråden er, hvordan vil statsråden sikre at den viktige kompetansen lærerspesialister har tilegnet seg kommer barna til gode? Statsråd Brenna. President, er det én ting jeg er sikker på, så er det at all den kompetansen våre lærere har kommer våre elever til gode hver eneste dag. I klasserom, i utviklingssamtaler, i møter med elever og foreldre, så gjør våre lærere en formidabel jobb. Og det at vi har bestemt oss for å gjøre etter- og videreutdanningssystemet mer helhetlig og ha en tilnærming som gjør at vi legger noe om, er jo ikke det samme, president, som å si at den kompetansen som finnes der fra før ikke lenger er noen ting verdt. Jeg håper representanten Hagerup vil være med på å fortelle denne bekymret læreren og alle andre lærere som har et engasjement for å få faglig påfyll, at vi har en plan om å lage et nytt etter- og videreutdanningssystem som rommer bredere, som lytter til hva den enkelte lærer har behov for, som sørger for at vi får påfyll og kompetanse i flere fag enn sånn det har vært de siste årene, og er med på å snakke opp og fram både lærerne og det etter- og videreutdanningssystemet vi skal få på plass, for sånn gjør vi norsk skole bedre i fellesskap. Jeg tror ikke at vi har en plan er det svaret norske elever eller lærerspesialisterne trenger. Det er et faktum at det nå er et tomrom, at regjeringen for over et år siden avviklet en ordning. De har enda ikke kommet med en ny ordning. Så mitt spørsmål til statsråden blir dermed, hva var hovedhensikten bak lærerspesialistordningen, og hvilke elementer ved den var det som gjorde at den måtte avvikle den før den hadde en ny ordning på plass? Statsråd Brenna. President, hva som var hovedhensikten bak lærerspesialistordningen vil jeg jo oppfordre representanten til å spørre egne partifeller om, alt den tid dette var et forslag fra Høyre. Så skulle jo lærerspesialistordningen avvikles et år senere enn vi avviklet den uansett. Og det at det var en pilot, en utprøving, det forteller jo også meg at dette ikke var det eneste saliggjørende, heller ikke for den borgerlige regjeringen. Vår tilnærming er mer helhetlig. Vi er ute etter å skape et nytt etter- og videreutdanningssystem i samarbeid med de som jobber i skolen, i samarbeid med skoleeierne, som gjør at flere kan få påfyll, flere kan få påfyll i flere fag, flere kan få mulighet til å finne ulike karriereveier mens de står i jobb i skolen. Og målet er jo at det skal bli bedre for elevene å gå på skolen. Det skal bli meningsfylt å være lærer over tid. Det skal være spennende og interessant å se på karrieremuligheter innenfor skolen. Og sammen kan vi skape en bedre skole hvis vi ser fremover og ikke synger gamle sanger om igjen. Ja, takk, president. Altså, målet er jo, som jeg har sagt tidligere, det var jo den eneste karriereveien for lærere som har lyst til å fortsette å undervise i klasserommet, og det handler om å utvikle profesjonsfellesskapet. Jeg synes det er litt sånn tankevekkende at statsråden ikke har større bekymring for en ordning som har fått gode tilbakemeldinger gjennom evalueringene. Lærerne sier at den er bra, og det er en ordning som skal sikre at den enkelte lærer har bedre muligheter for å se elevene i klasserommet som trenger tilpasset undervisning. Så spørsmålet til slutt blir, hva vil statsråden si om tidsaspekter på dette her? Hvor tid kan en forvente at det kommer en ny ordning på plass? Og hvor mange evig lange sommerferier må barn oppleve før de får dette tilbake? President, jeg håper jo de aller fleste norske barn slipper å være sammen med både sin lærer og lærerspesialist i sommerferien. For noe av det vakreste med sommerferie er jo at det er nettopp ferie. Men president, min bekymring handler ikke egentlig om at Høyre skal gå tilbake til den skolen Høyre styrte tidligere. Min hovedbekymring og mitt hovedanliggende er å ta norsk skole framover. Skal vi gjøre det, må vi sørge for at flere unger trives og dermed lærer bedre. Vi må sørge for at flere lærere har et ønske om å stå lenger i jobbene sine og være i skolen.
Vi må sørge for å jobbe sammen med partene, slik at lærerne opplever å få frihet til å gjøre det de skal, nemlig å gi god opplæring. Skal vi lykkes med det, må vi snakke sammen. Vi må gjøre ting helhetlig, og vi må, når vi jobber med et etter- og videreutdanningssystem, gjøre det i en helhet. Som jeg sa, president, det vår ambisjon å få dette på lufta i 2025. Vi kommer til å fortsette å jobbe godt sammen med skolens parter for å få dette til på en god og ordentlig måte. Og målet er at vi skal slutte med den klattinga vi har holdt på med i norsk skole gjennom mange år, og gjøre det på en helhetlig og god måte. Den muntlige spørretimen er nå omme, og vi går til sak 2, ordinær spørretime. Det blir noen endringer i den oppsatte spørsmålslisten, og presidenten viser i den sammenheng den elektroniske spørsmålslisten i salappen. Første spørsmål er fra representanten Frank Edvard Sve til finansminister Trygve Slagsvold Vedum. Sve, vær så god. Ja, president. I ordinær spørretime onsdag den 16. november svarte statsråden overhovedet ikke på hva som var konsekvensen av framlegg fra regjeringen for grunnen til skatt på kraft og oppdrett. Spørsmålstillerne måtte to ganger vende seg til presidenten for å få hjelp til å få svar. Samtidig ser vi at samlet fylkeslaget i Senterpartiet Møre og Romsdal, som samrøstes i årsmøtet sitt, protesterte mot egen regjering sin skattepolitikk. Har årsmøtet i Senterpartiet i Møre og Romsdal rett i kritikken av regjeringen sin skattepolitikk? God president, jeg har mye kontakt med vårt fylkeslag i Møre og Romsdal, og det er flere ting som vi har vært veldig opptatt av. Når jeg var på besøk i Møre og Romsdal i juni måned, hvis jeg ikke husker helt feil, så var det ene var avgiftsnivået på drivstoff, man var veldig opptatt av, og ikke minst også i forhold til anleggsbransjen. Og nå har jo regjeringen sammen med SV konkludert at man skal fjerne hele grunnavgiften, som rammer spesielt anleggsdiesel, noe som er... Jeg tror det er sjelden at det har blitt fjernet en helt avgiftstype innenfor drivstoff. Nå skjer det. Takket der at Senterpartiet er i regjering. Noe som Romsdal Senterpartiet var svært opptatt av. De var opptatt av at bedriftsbeskatningen ikke skulle gå opp, og vi skulle holde på 22%. Det skjer. De var opptatt av at den samlet personbeskatningen i Norge skulle gå ned. Det gjør vi. Cirka 76% av befolkningen får lavere eller lik inntektsskatt neste år. Det store flertallet får lavere. Man er opptatt av å få ned kostnadene med ferietransport. Man får gratis ferie på de mindre sambandene og opp til øysamfunn, og man får halv pris på resten. Det skjer nå, og det kommer til å ha en stor endring. Så man er opptatt av å ha en effektiv grunnrenteskatt, som gjør at man sikrer fellesskap inntekter. Så vet jeg at det var diskusjon rundt grunnrenteskatten når det gjelder havbruk, men det som har vært noe av poenget der fra Senterpartiet er nettopp at en større andel av inntektene skal komme tilbake til kommunene. Det har blitt stillet spørsmålstegn ved om man kommer til å gjøre det. Det har jeg sagt hele tiden, det kommer til å skje. Nå har jo nysalderingen viser jo det, at vi har da endret brøken fra da Høyre FRP styrte, som gjør at en større andel av inntektene kommer til kommunal sektor, og det medfører at 800 millioner kroner mer kommer til kommunene av inntektene. Det kommer til å skje også på den innføringen av resten av grunnrentebeskatningen for havbruk, at kystsamfunnet og kommuner skal sitte igjen med mer, og at man skal ha et stort bunnfradrag. Så det blir en helt annen grunnrentebeskatning nå enn det man hadde diskusjon på når FRP satt med makten, når Siv Jensen var finansminister. Nå har jeg også lagt merke til at Siv Jensen har vært ute og støttet en grunnrentebeskatning nå, og mener at det er rett, men da hadde han en diskusjon om bare en statlig. Nå skal jo kommunal sektor få en minst halvparten, og man også skal sørge for at de minste skal slippe grunnrenteskatt. Altså de minste vil si at alle skal få et bunnfradrag. I høringsnotatet er skissert opp til 68 millioner kroner, som er et vesentlig skattefradrag for de aller fleste. 68 millioner er en ganske stor sum. Sve. Ja, president. Jeg registrerer at finansministeren er ekspert i å snakke seg vekk. Finansministeren svarer jo ikke på spørsmålet som gikk på om Senterpartiet Møre og Romsdal hadde rett av kritikken av seier regjeringen sin skattepolitikk, og et av grunnlaget for det vedtaket de gjorde, det var blant annet at den 9. november i Sunnmørsposten var intervju med Knut Flakk, som har planlegget å bygge tre hotell på Sunnmøre,
som sier til sammen legger dermed investeringer for rundt 950 millioner kroner på is, sier Knut Flakk til Sunnmørsposten. Ansvarsvis kunne det vært 105 nye plasser på disse tre hotellene, sier Flakk. Bakgrunnen er regjeringens forslag til statsbudsjett for 2023. Det var et av de viktige grunnlagene i årsmøtet til Senterpartiet i Møre og Romsdal. Og er det sånn at Senterpartiet har rett i kritikken av regjeringen, eller har ikke det rett i kritikken av regjeringen? Det må nesten finansministeren svare på. Statsråd Vedum. God president, representant Sve, trekker bare rundt enkelte elementer, så svarer jeg grundig på helheten. Og nettopp, jeg har veldig tett kontakt med Møre og Romsdal Senterpartiet, og vi er samstemte i nettopp de hovedgrepene vi gjør i skattepolitikken, altså at det brede flertallet får lavere skatt, ikke høyere skatt. Vi er veldig opptatt av nettopp det vi gjør på bedriftsbeskatning, at bedriftsbeskatningen ikke skal gå opp, at den er på 22%, 1 prosentpoeng lavere enn i skatteforliket. Vi har vært spesielt opptatt av det med avgifter, for vi synes det avgiftsnivået som var på for eksempel strømmen da FRP styrte var for høyt. Derfor er det lavere avgiftsnivå på strømmen nå, det blir halvert også nå i februar-mars. Og det vi gjør overfor anleggsbransjen, og at vi fjerner hele grunnavgiften. Og så har Senterpartiet alltid vært opptatt av at man skal ha en god beskatning av naturressurser, men at lokalsamfunnet skal sitte i et da med en vesentlig andel, og det er det vi gjør nå på grunnrentebeskatning. Og det ble også vist om at kystkommunen sitter med 800 millioner kroner mer for at vi lagde en ny fordelingsnøkkel med Arbeiderpartiet og Senterpartiet enn det som var en høyere FRP. Ja, president, jeg må bare si, jeg er helt overrasket over å høre på svaret fra finansministeren her. Altså, skatteøkning på over 50 milliard. Det er grunnrenteskatt, det er formueskatt, som gjør at bedrifter kutter og bygger tre hotell. Det er nesten en milliard kroner på Sunnmøre. Det er bedrifter som mister oppdrag. Det er bedrifter som sier opp tilsett, president. Og så svarer altså finansministeren at dette har omtrent ingen betydning om at han kutter avgift og kutter ditt og kutter datt. Men president, realiteten er jo den at næringslivet slutter å ekspandere, stopper store prosjekt. Og det er umulig å snakke seg vekk fra at i Møre og Romsdal så er det bedrifter som sier opp folk. En investor her som kutter 1 milliard i å bygge tre nye hotell. Og vi har en finansminister som snakker vekk og snakker om snøen som datt i fjor og andre parti. Men er det en effekt, eller er ikke det en effekt? Er dette reelt, eller er ikke det reelt? Takk, god president. Jeg svarer nettopp på det skatteopplegget som nå legges, at vi skal ha en lav bedriftsbeskatning på 22%. Vi mener det er viktig og riktig. Vi mener det er riktig at den samlet personbeskatningen skal gå ned, at det har gått over 70% for lavere eller lik skatt neste år som i år. Jeg skjønner at Sve ikke synes det er så viktig med avgiftsendringer, tydeligvis. Nå skal det avgift ditt eller datt. Altså, vi mener det er veldig viktig at man får ned avgiftene på drivstoff. FRP mente ikke den vi satt i regjering, men vi gjør det. Vi mener det er viktig for reiseliv og næringsliv i Møre og Romsdal at vi får ned ferjeprisene. Når vi nå faktisk gjør, FRP snakker om det. Og så gleder det meg når jeg ser innenfor reiselivet at det er veldig mange reiselivsaktører som har veldig høyt belegg, høy omsetning, mye positiv utvikling, men jeg kan ikke gå inn og se på enkeltprosjektene, det kjenner jeg ikke godt nok til. Men det store bildet for reiselivet er at det er veldig høy aktivitet, og vi er opptatt av å ha en lav bedriftsbeskatning for norske bedrifter og norske reiselivsbedrifter. Går vi videre til neste spørsmål, som er fra representanten Hege Bae Nyholt til forsknings- og høyere utdanningsminister Ola Borten Moe. President, i Norsk Læringsakademis høyskoles verdidokument heter det at ekteskap mellom mann og kvinne er forstått som bærende norm i samlivsetikken. NLA utdanner lærere som forplikter seg til blant annet å følge opplæringsloven der det heter «All form for diskriminering skal motarbeides. Skolen skal ha nulltoleranse mot diskriminering». Jeg kan ikke se at NLAs verdier er forenlige med dette. Det planlegges 315 millioner kroner i statstilskudd til NLA i 2023. Vil statsråden be NLA endre verdidokumentet sitt eller vurdere statsstøtten? Statsråd Ola Borten Moe. Takk, president. Jeg registrerer innledningsvis at det har vært mye oppmerksomhet om NLA Høgskolen sitt verdidokument. Den lovfesta akademiske friheten i universitets- og høyskolesektoren og spørsmål om diskriminering. NOKUT har gjennom en revidering av NLA og høyskolens akkreditering som har gjennomført en revidering av NLA og høyskolens akkreditering som høyskole.
Den sakkyndige komiteen som NOKUT hadde oppnevnt, mente at høyskolen i praktiseringen av sitt verdigrunnlag ikke tar tilstrekkelig hensyn til plikten til å frem og verne akademisk frihet. I desember 2021 så kom NOKUTs styre til motsatt resultat. Styret kunne ikke påvist brudd på kravet i universitets- og høyskoleloven om å frem og verne akademisk frihet. NOKUT mente i midlertid at den sakkyndige komiteen kom med mange gode råd og anbefalinger som høyskolen bør lytte og ta med seg videre i arbeidet med å frem og verne akademisk frihet. President, lovverket gir universitetene og høyskolene rett til å utforme sitt eget faglige og verdimessige grunnlag innenfor de rammene som er fastsatt i regelverket. Dette er sentralt, for eksempel for institusjoner og utdanninger med en alternativ pedagogikk eller som er basert på livssyn. NOKUTs akkreditering og tilsyn er faglig uavhengig av departementet. Jeg kan ikke gå inn i NOKUTs vurderinger og konklusjoner i tilsynet av NLA Høgskolen, men jeg forutsetter at NLA Høgskolen selv vurderer de råd som de har fått fra NOKUT. For øvrig så viser det seg til at departementets forslag om tilskudd til NLA Høgskolen fremkom av Prop. NS, altså statsbudsjettet for kunnskapsdepartementet. Det er ikke aktuelt for meg å foreslå endringer i det. President, ja, vi har religionsfrihet i Norge, men det gir ikke hvem som helst rett til å utdanne lærere, og alle som jobber med barn og unge er forpliktet til å sikre barns rett til ikke-diskriminerende miljø, og pedagogene er forpliktet til det gjennom blant annet FNs barnevernskonvensjon, opplæringsloven, barnehageloven og så videre. Dette er konkurrerende verdier. Og da er mitt spørsmål om statsråden mener om det er likegyldig hvilke verdier og hvilket syn en institusjon gir uttrykk for så lenge de oppfyller kriteriene til NOKUT-akkrediteringen. Statsråd Botten. President, vi har et lovverk som er oppfattet at det er relativt bred enighet om i denne sal som regulerer den virksomheten. Vi har et lovverk som setter klare begrensninger for hva departementet kan gjøre og hva departementet ikke kan gjøre. NOKUT som organ og de vurderingene som NOKUT gjør seg, det gjør de på selvstendig grunnlag, og de er suveren. Altså med andre ord, jeg kan ikke gå inn og overprøve dem. Det kan heller ikke en annen regjering eller Stortinget for den saks skyld. Så er det et klassisk dilemma, president, eller en avveining mellom ulike hensyn. Det har vært diskutert mange ganger i denne sal, og jeg mener egentlig at man har funnet en klok måte å håndtere det her på gjennom lovverk og gjennom de organene som skal håndtere de her spørsmålene i praksis. Nyholt. President, folk kommer i alle varianter, familier kommer i alle varianter, og senest i sommer så vi at det å være skeiv også i Norge er farlig, med terroren som skjedde ikke mange steinkast fra Stortinget. Derfor så synes jeg at det er helt akseptabelt at vi som folkevalgte også diskuterer verdier, og at vi må kunne gi klare og tydelige signaler, ikke bare til NLA, men også til alle skeive i samfunnet, og alle barn og unge som skal gå på våre institusjoner, hvilke verdier vi setter høyest. Og jeg hører at statsråden ikke ønsker å uttale seg om det, men likevel så vil jeg spørre om statsråden er uenig i at formuleringen av ekteskap mellom mann og kvinne er i den tradisjonen NLA Høgskole står i, forstått som bærende norm i samfunnsetikken, er diskriminerende for alle som ikke lever på denne måten. Er du villig til å uttale deg om det? På en måte ser du problemet i det? President, jeg ville vært forsiktig med å nevne NLA Høgskolen i samme setning som man nevne, eller samme kontekst som man nevner de forferdelige hendelsene som skjedde i Oslo i sommer. Jeg regner med at representanten ikke mente at det var noe sammenheng mellom NLA Høgskolen og det som der skjedde. Det ville jeg i så fall ta avstand fra. Så er det sånn, president, at i Norge så har vi trosfrihet, og vi har livssynsfrihet. Det er også sånn at lovverket vårt gir noen unntak fra de generelle bestemmelsene i likestillingsloven, nettopp for å ivareta tros- og religionsfrihet. Jeg tror den rydde måten å ta en sånn debatt på, president, er i så fall å fremme et lovforslag der man endrer det. Det ligger i så fall under kulturministerens ansvarsområde i likestillings- og diskrimineringsloven. Då går vi vidare. Spørsmål 3 er utsett. Spørsmål 4 er for representanten Bård Hoksrud til samferdselsminister. Hoksrud.
President, NRK Brennpunkt har sett nærmere på bremsetester av vogntog. Her kom det fram flere forhold som gjør at man kan stille spørsmål om dagens tester er gode nok. Feil på kjøretøy kan ha medført ulykker som kan ha fått alvorlige konsekvenser for trafikanter og vogntogsjåfører. Hva har eller vil statsråden gjøre for å sikre at man kan være trygge på at testene som gjennomføres er korrekte? Statsråd Nygaard. President, Statens vegvesen er fagetaten som har ansvar for kjøretøyforvaltning i Norge. Og Statens vegvesen mener at rullebremseprøver som benyttes i dag er den beste metoden for å kontrollere bremser på tunge kjøretøy. De viser til at internasjonalt regelverk og europeiske standarder ligger til grunn for denne kontrollmetoden, og at et internasjonalt fagmiljø og de store bransjeorganisasjonene i Norge stiller seg bak bremseprøvene som kontrollmetode. NRK har trukket fram flere ulykker der feil på bremser blir pekt på som en mulig utløsende årsak. Statens vegvesen undersøker alle dødsulykker på norske veier. Ulykker har alltid flere sammensatte årsaker, og bremser blir i noen tilfeller pekt på som medvirkende årsak. Statens vegvesen er imidlertid ikke enig i at analysene viser at mangler ved kontrollmetode skal ha medvirket til alvorlige ulykker. Bremsekontroller blir gjennomført av Statens vegvesen eller i EU-kontroll på et godkjent verksted, og det avdekker alvorlige bremsefeil. Statens vegvesen opplyser at hver uke blir det luket ut flere tunge kjøretøy fra trafikken på grunn av bremsefeil. De siste 20 årene så har det vært en stor utvikling både når det gjelder kjøretøy, måleutstyr, og regelverk, og Statens vegvesen har jobbet både nasjonalt og internasjonalt for å forbedre både måleutstyr og regelverk. Som følge av at det stilles nå strengere tekniske krav til måleutstyr enn det ble gjort tidligere. Og i 2014 så ble det innført akkreditert kalibrering av bremsetester. Det har også blitt innført krav til opplæring og personlig godkjenning av alle som skal utføre EU-kontroll. Samlet sett har det ført til en opprydding i bransjen og lavere sannsynlighet for feil ved gjennomføring av bremsetester ved trafikkontroll på EU-kontroll. Det er likevel viktig at vi også på dette viktige området i trafikksikkerhetsarbeidet jobber for å bli stadig bedre. Samtidig må vi også ta hensyn til at det er svært mye av tungtrafikken som er internasjonal, og at løsninger på dette området derfor i stor grad også må søkes internasjonalt. Jeg mener derfor er viktig at Statens vegvesen innenfor det internasjonale rammeverket fortsetter å jobbe for å forbedre kontrollmetodene. President, jeg vil takke statsråden for svaret. Og så er det jo sånn at når statsråden leser, så skal man være litt forsiktig med å gjengi, men jeg oppfattet at statsråden sa at mangler med kontroller ikke har medført noen ulykker i Norge. Det er i hvert fall ganske bastant hvis statsråden sa det, president. Fordi det er jo ikke tvil om at man har jo sett gjentatt, og jeg har selv vært med og sett tester på biler som akkurat har vært godkjent, som rett etterpå viser seg altså at ikke er godkjente, president. I 2011 var jeg med på dette, og så sier statsråden at bransjeorganisasjonen er enige. Jeg opplever at mange av de som driver og har egne firmaer er uenige i det, og hva tenker statsråden om det når det er såpass lite tillit hos ganske mange transportører og andre som driver den bransjen til de bremsetestene som man har i Norge. Statsråd Nygaard. Det jeg refererte til i mitt svar var at Statens vegvesen undersøker alle dødsulykker på norske veier, og ulykker har alltid flere og sammensatte årsaker, og bremser blir i noen tilfeller påpekt som medvirkende årsak. Statens vegvesen er imidlertid ikke enig at analysene viser at mangler ved kontrollmetode skal medvirke til alvorlige ulykker. Det var det jeg svarte på. Så registrerer jeg at det er i denne saken ulike syn, men jeg må legge vekt på det som blir påpekt fra Statens vegvesen om at de har jobbet godt med metodebruk, de har et bransjesamarbeid, de har god medvirkning og dialog med internasjonale organisasjoner og utvikler hele tiden metodikken slik at den blir bedre og mer presis, og det er det jeg legger til grunn at Statens vegvesen skal gjøre i denne sammenhengen. Akselig. Takk, president. Jeg har også registrert svaret til Statens vegvesen i forhold til, og Vegdirektoratet i forhold til det som har kommet fram i Brennpunktprogrammet. Og da registrerer jeg at statsråden, da, som jeg har fortsatt lyst til å følge opp det, han sier at bransjeorganisasjonen er enig i Statens vegvesen, men jeg opplever at flere av aktørene som er store og som driver med dette, ikke har den samme tilliten til dette. Og det finnes altså en norsk utviklet mulighet, blant annet Combimatic,
som kunne også fått foretatt bremsetester, men det opplever jeg at det har vært en motstand i Vegdirektoratet, Statens Vegvesen, for å kunne ta i bruk dette. Og når det finnes et alternativ som kunne gjort at man kunne fått kvalitetssikret enda bedre, hvorfor mener Vegvesen og Vegdirektoratet det, og er statsråden enig at det er dumt? Burde man ikke bruke alle muligheter for å sikre at trafikksikkerheten er best mulig på veiene våre, hvis de som har testene kunne tenke seg å bruke også det, den testen? Få på en enda bedre måte kvalitetssikre at bilene som kjører på veiene våre, vogntoga, er altså best mulig utrustet og trygge å kjøre med. Statsråd Nygaard. President, kontroll av bremse på tunge kjøretøy utføres ved bruk av såkalt rullebremseprøver, og Statens Vegvesen opplyser at ved riktig bruk og ved god kalibrerte bremseprøver så gir slike prøveresultater resultater som er godt innenfor akseptabel feilmargin. Statens Vegvesen viser også til at disse alternative måtene å måle på, brukt ved periodisk kontroll, er ut fra praktisk og kontrollmessig hensyn ikke et alternativ til rullebremseprøver, fordi det setter strenge krav til prøveområdet og til at kjøretøy er fullt lastet. Og slike måler gir heller ikke svar på alle kontrollpunkter. Så her er det selvfølgelig da nyanser og faglig uenighet. Det er jo ikke så uvanlig i vår verden det, men vi må vel ha tillit til at Statens Vegvesen utvikler sine bremseprøver og sin metodikk på best mulig måte, slik jeg sa i mitt innledende svar. Då er spørsmål 5 trekt, og spørsmål 6 er for representanten Bård Hoksrud til helse- og omsorgsministeren. Takk for det, president. Derfor måtte jeg bare fortsette å stå her. Siden regjeringen ikke vil svare ALS-syke Katrine når hun har sendt flere e-poster til departementet, så må nesten Fremskrittspartiet ta ombudsrollen på alvor og ta saken opp i Stortinget. Den gjelder at ALS-syke har blitt møtt av en neurolog som nekter å henvise til ekspertpanelet. Ekspertpanelet skal jobbe for at dødssyke skal få føle at hver stein er snudd i deres sak. Mener statsråden det er riktig at ALS-syke ikke blir henvist til ekspertpanelet, og kommer statsråden til å sørge for at dødssyke får svar på sine henvendelser til departementet? Statsråd Kjerkol. President, jeg deler engasjementet til representanten Hoksrud om ALS-syke. Det er også bakgrunn for at jeg ba de regionale helseforetakene gjennomføre endringer i ekspertpanelet før sommeren. Det er nå gjort to viktige endringer som åpner for at pasienter med ALS kan få sin sak vurdert. Den første er at det som til nå har vært en veiledende grense på forventet levetid på ett år, skal erstattes med et utgangspunkt om at alle behandlingsalternativer er utprøvd uten tilstrekkelig effekt, og at pasienten har en alvorlig tilstand. Den andre endringen er at ekspertpanelets sammensetning er utvidet med en nevrolog, som nå er et nytt fast medlem i panelet, og ikke kun en ekstern fagekspert. Departementet kan initiere evaluering og foreslå endringer i ordningen. Men departementet styrer ikke i hvilken grad leger eller annet helsepersonell bruker ordningen. Det er basert på individuelle medisinskfaglige vurderinger. Likevel så følger vi med på fordelingen av henvendelser etter fagområdet og henvisende helseforetak. Avslutningsvis så kan jeg forsikre representanten om at henvendelser til departementet og meg som statsråd blir besvart. Oksel. Takk for det, president. Ja, jeg registrerte at det kom svaret et par dager etter at spørsmålet var sendt inn til statsråden, og det er jeg jo glad for. Så det kan hende at det var en mer grunn til at statsråden og departementet fant ut at det var greit å svare. Fordi henvendelsen hadde kommet flere ganger, og med flere henvendelser over lengre tid, president. Men jeg er veldig glad for det statsråden sier, og jeg håper at statsråden også vil fortsette å vurdere om man kanskje skal gjøre enda mer med dette her, fordi for Katrine Nordstrand og mange andre så er utfordringen at man får altså ikke, kommer ikke videre. Hvis nevrologen på sykehuset ikke vil dette, ja, så får man altså ikke komme til ekspertpanelet og får ikke muligheten til å kunne prøve alle og snudd alle steiner. Er statsråden enig at det bør også ses på en mulighet som gjør at selv om kanskje behandlende lege sier at jeg tror ikke det er noen andre muligheter, at man burde kunne få saken til ekspertpanelet for å få en vurdering der? Statsråd Kjerkol. President, jeg mener her er ting vi skal følge med på og gjøre justeringer hvis vi mener det er riktig. Gjennomsnittlig behandlingstid er for eksempel 8 dager, og vi vet også at henvendelser til panelet det varierer fra sykehus til sykehus. Det er flest henvisninger fra sykehus i helseregionene Helse Sør-Øst og Helse Vest.
Og rådene fra ekspertpanelet, de følges i hovedsak opp i sykehusene. Og det tenker jeg er et uttrykk for at det gir mening å kunne ha denne ordningen. Så vil jeg bare, sånn at det blir klart for referatet, president, til de to henvendelsene det refereres til, det er to e-poster fra samme pasient, og de er besvart av politisk ledelse, den ene av meg og den andre av min statssekretær. Det prøver vi å følge opp, sånn at man får svar innenfor det som er forventet når man henvender seg til departementet. Takk for det, president. Det er bra at statsråden svarer opp. Jeg er ikke sikker på om det var i henhold til forvaltningslovens regler om hvor kjapt man skal få svar, men det får nå være en annen sak. Det er ikke så viktig. For det som er viktig for pasienten, president, er selvfølgelig at man får en tilbakemelding. Men jeg har lyst til, for jeg er veldig glad for det statsråden sier, at man nå følger nøye med på det som skjer i forhold til ekspertpanelet og så videre. Men jeg stusser litt når statsråden sier at i hovedsak så blir ekspertpanelets beslutninger fulgt opp av de enkelte sykehusene, fordi vi har jo hatt flere saker her i denne sal hvor jeg har diskutert, i hvert fall en gang har det vært oppe i denne sal som jeg har tatt opp, og jeg vet at det også sikkert har vært oppe flere ganger akkurat rundt at man ikke lytter til ekspertpanelet på sykehusene, og det synes jo jeg er alvorlig. Når ekspertpanelet kommer med en anbefaling, så bør det følges opp i sykehusene. Så jeg vil gjerne at statsråden kan være fortsatt enda litt mer tydelig på det, at det skal faktisk i utgangspunktet, så skal det mye til at man ikke skal følge opp en anbefaling fra ekspertpanelet, selv om det vil koste en del penger. Statsråd Kjerkol. President, det er jo basert på det som blir rapportert inn av saker til ekspertpanelet i første omgang, og hvordan de her følges opp. I omlag halvparten av sakene så ble det gitt råd om å fortsette behandlingen videre som planlagt av ansvarlig lege. Da er jo det et råd fra ekspertpanelet om å fortsette med de tilgjengelige metodene man har. I 73 saker så ga man ikke råd om noen ytterligere behandling, mens det i 41 av sakene ble gitt råd om behandling med legemidler utenfor godkjent virkeområde, altså såkalt off-label. Og i 7 saker så ble det gitt råd om klinisk studie i Norge. Og det tenker jeg er bra. Vi er veldig opptatt av at det å delta i kliniske studier skal være en pasientrettighet. Så det er noen gode nyheter her også. Da går vi til spørsmål 7 for representanten Seher Aydar til helse- og omsorgsministeren. Aydar. President. Mange familier sliter med å få endene til å møtes. Egenandeler i helsetjenestene svekker tilgangen til helsetjenester for dem med dårlig økonomi, særlig for barn og ungdom. Rødt fremsatte derfor et representantforslag om å utvide ordningen med gratis helsetjenester fra 16 år til 18 år. I svarbrevet sitt til forslaget oppfordrer statsråden til ikke å gå videre med forslaget, der regjeringen selv vil sørge for dette i statsbudsjettet. Og da er spørsmålet, hvorfor har ikke regjeringen fulgt opp dette, og når kan vi forvente at helsetjenester blir gratis for alle barn? President, lik tilgang til helsetjenester av høy kvalitet, uavhengig av egen økonomi, det er et grunnleggende prinsipp for vår felles helsetjeneste. Egenandelstaket, det er en egen ordning som skal skjerme pasienter som har høye helseutgifter. For noen helsetjenester med egenandelstak så er aldersgrensa for fritak for å betale egenandeler 16 år. For konsultasjon hos psykolog så er aldersgrensa for fritak for egenandeler 18 år. Og for tannbehandling så er det egne regler som gir helt eller delvis fritak for egenbetaling opp til 23 år. Men nå har vi også hatt et budsjettforlik med SV som utvider det. President, i Hurdalsplattformen så står det at regjeringen gradvis vil utvide ordningen med gratis fastlege, sånn at det blir gratis å gå til fastlegen til fylte 18 år. Videre så står det at vi vil holde egenandeler på et lavt nivå. Egenandeler og egenandelstaket er i statsbudsjettet for 2023 foreslått økt med om lag forventet inntektsvekst. Det har samtidig vært viktig å ikke innrette den årlige økningen i egenandelene og egenandelstaket, sånn at det svekker kjøpekraften i befolkningen.
Jeg er enig i at det er viktig å få hevet aldersgrenser til 18 år for fritak av betaling av egenandeler til alle helsetjenester. Det skal ikke være sånn at ungdom ikke oppsøker helsehjelp på grunn av foreldrene eller egen økonomisk situasjon. President, regjeringen vil jo vurdere å øke aldersgrensen for fritak for egenandeler i de kommende budsjettprosesser, gitt det handlingsrommet som ligger i økonomien fremover. President, regjeringen sier at de vil holde egenandelene på et lavt nivå, men likevel økes egenandelene. Regjeringen sier at de vil at det skal være gratis for alle barn, også de som er 16, 17 og 18, å gå til fastlegen, men de gjør ingenting med det. Og når vi spør konkret om når det kommer nå, så får vi et svar på at det kommer til å bli vurdert en gang i fremtiden. Og det er ikke godt nok, fordi at dårlig helse og dårlig økonomi henger sammen, og flere mennesker i landet vårt har dårlig økonomi, og vi kan ikke risikere at folk ikke får helsehjelp fordi at de ikke har råd til å gå til legen. Og det er faktisk også sånn at alle barn, ifølge FNs barnekonvensjon, har rett til best mulig medisinsk behandling og hjelp til å komme seg etter sykdom. Hvordan skal regjeringen sørge for at barn, alle barn, frem til 18 år, får gratis helsehjelp fortest mulig hvis ikke regjeringen anbefaler at Stortinget skal gjøre et sånt vedtak? Statsråd Kjerkol. President, i Hurdalsplattformen så står det at regjeringen gradvis vil utvide ordningen med gratis fastlege, slik at det blir gratis å gå til fastlegen til og med 18 år. Den ambisjonen har vi fortsatt med oss. Men det er en helt annerledes økonomisk situasjon nå enn det var for kort tid siden, og det må vi også forholde oss til. Det vil ta noe lengre tid å nå noen av de målene vi har satt oss, og vi må prioritere hardere. I en krevende budsjettsituasjon så har det vært viktig for regjeringen å innrette den årlige økningen i egenandelene og egenandelstaket på en sånn måte at det ikke svekker kjøpekraften i befolkningen. Det er som følge av at kostnadsnivået i samfunnet øker. Så er det også en del av bildet, president, at barn og ungdom har tilgang til helsetjenester i helsestasjon og skolehelsetjenesten, og at det er gratis. Aida. President, det er spesielt i vanskelige økonomiske tider at det er viktig å sørge for at alle har lik tilgang til helsehjelp. Når egenandelene øker, samtidig som at også barn må betale egenandler for å komme til legen, ja, vet du hva, da skaper det faktisk ulikheter. Legeforeningen sier blant annet at de er bekymret for at ordningen med egenandler i seg selv fremmer ulikhet i helse og gjør at ikke alle har lik tilgang på helsetjenester. Og det som står i Hurdalsplattformen, det endrer ikke folks hverdag. Mitt spørsmål handler om hva som gjøres rent konkret, og når vi kan forvente rent konkret at alle barn kan gå til legen gratis. Det er det det handler om. Og hvis ikke regjeringen har et konkret tidspunkt og noe konkret å komme med utenom at det er vanskelig, så tror jeg at Stortinget er nødt til å faktisk sørge for å be regjeringen om å gjøre det. Statsråd Kjerkol. President, jeg er litt usikker på hvor representanten Seher Aydar retter skytsen, om det er det som står i Hurdalsplattformen man er enig eller uenig i, eller om det er det budsjettforliket som nå viser en prioritering i en helt ekstraordinær situasjon, hvor alle husholdningene opplever at kostnadene øker. Da har regjeringen prioritert å beholde egenandeler og egenandelstaket på et sånt nivå at vi ikke svekker kjøpekraften i befolkningen til alle sammen. Så vil vi jobbe videre med de ambisjonene Hurdalsplattformen beskriver om at det skal bli gratis å gå til fastlegen til og med fylte 18 år. Og så har vi styrket de gratis lavterskeltilbudene, de helsetjenestene som når alle barn og alle familier i Norge gjennom ulike tilskuddsordninger til å utvikle helsestasjons- og skolehelsetjenestetilbudet vårt. Spørsmål 8 er fra representanten Erlend Svardal Bøe til helse- og omsorgsministeren. Bøe. Takk, president. Eldre skal være trygge på at fellesskapet stiller opp, står det i Hurdalsplattformen. Men det siste året har regjeringen tatt eldrepolitikken i feil retning.
Eldreombudet avvikles, leve hele livreformen videreføres ikke, og tilskuddsordninger for flere tilrettelagte boliger og heldens omsorgsplasser for eldre kuttes i. I tillegg så gikk regjeringspartiene på Stortinget imot Høyres forslag i vår om å gjøre mer for å forebygge og redusere ensomhet som mange eldre kjenner på. Mener statsråden at dette er politikk som bidrar til å skape et mer aldersvennlig samfunn? President, regjeringens viktigste prosjekt på helse- og omsorgsfeltet er å styrke og sikre oppslutningen om vår felles helsetjeneste for fremtiden. Befolkningen må ha tillit til at den offentlige helsetjenesten er der for all. Når vi blir flere eldre og færre yngre, så har det konsekvenser for alle samfunnsområder. Og vi kan ikke løses av helse- og omsorgssektoren alene. Derfor så har vi som regjeringskollegium startet arbeidet med botrygt hjemmereformen, hvor målet er at hele samfunnet blir mer aldersvennlig og bærekraftig. Tiltak for å forebygge og motvirke ensomhet, det inngår her. Det pågår mye bra arbeid rundt i landet, og mange kommuner har lenge jobbet systematisk med utviklings- og planleggingsarbeid. Det bygger vi videre på. Jeg vil samtidig understreke at det ligger 20,5 millioner i budsjettforslaget for 2023, som nå har flertall bak seg, til aktiviteter under Leve hele livet-reformen. Men det er liten tvil om at Leve hele livet-reformen til forrige regjering ble for helsebasert. Midtveisevalueringen viser at det trengs en bredere forankring. Vi har derfor sørget for at arbeidet med botrygt hjemmereformen er tverrsektorielt og forankret i hele 6 departement. President, i regjeringens budsjettforslag så foreslo vi ikke å avvikle investeringstilskuddet, men i likhet med flere andre statlige investeringsprosjekter så har vi ikke funnet rom for å prioritere midler til nye tilskudd i 2023. Etter budsjettenigheten denne uka, så er det tilskuddet på plass igjen. Det er jeg glad for. Jeg har forståelse for at forslaget var vanskelig å akseptere for kommunene, og at vi nå går videre med også de nye prosjektene som lå i posisjon til å få tilsagn. Det gleder meg. Hovedformålet med regjeringens budsjettforslag for 2023, det er jo bedre kontroll på den kraftige prisveksten, skape trygghet rundt folks økonomi og arbeidsplasser, og utjevne sosiale og geografiske forskjeller. Vi har blant annet prioritert fastlegekrisen. En godt fungerende allmennlegetjeneste er en forutsetning for at innbyggerne får forsvarlig og tilstrekkelig medisinsk oppfølging. Vi har derfor flertall nå for en historisk styrking av fastlegeordningen med 690 millioner kroner i 2023, som gir en helårseffekt på 920 millioner kroner, og som har vært etterlengta på selve grunnmuren i helsetjenesten. Og vi vet, president, at de som er over 80, de trenger fastlegen sin mye mer enn hva kanskje jeg og representanten Svardal Bøe. President, det er forskjell på det som statsråden her sier og det som gjennomføres av praktisk politikk, som jeg nevnte i mitt hovedspørsmål. Og en av de sakene som eldreombudet som regjeringen vil avvikle og uttale seg om, er jo nettopp investeringstilskuddet som statsråden selv var inne på. Et kutt som vil gå ut over det mest sårbare eldre i samfunnet vårt, fordi kommunene og familiene får mindre støtte, insentiv og forutsigbarhet til å modernisere og bygge flere sykehjemsplasser, men også omsorgsplasser. Boliger for mennesker med utviklingshemming. Og i går så kom jo budsjettenigheten mellom regjeringen og SV, og det som legges tilbake til investeringstilskuddet er jo dessverre ikke mye å skryte av, president, for satsningen burde jo ha vært dobbelt så stor for å sikre at kommunene kom i gang med å bygge flere heldes omsorgsplasser for å møte de behovene som faktisk er ute i kommunene i årene fremover. Så mitt spørsmål er om statsråden mener at det som legges tilbake i budsjettenigheten er på nivå med det som ble foreslått av kutt i regjeringen når det kom til investeringstilskuddet i utgangspunktet. President, i år så har vi jo hatt historisk lavt antall plasser, nye plasser, og det er jo med grunnlag i Solberg-regjeringen sitt budsjett.
Den nye Støre-regjeringen la jo for årets budsjett bare fram en tilleggsproposisjon, så det lave nivået vi har hatt i år, det må jo Høyre ta ansvar for. Jeg ser jo at nå når man er i opposisjon, så klarer man å ikke bare doble eller tredoble, men å firedoble det antallet plasser. Og det, den type djervhet og prioritering hadde jeg jo også sett at Høyre evna når de faktisk hadde makt, men det gjorde de altså ikke. Til kuttet i eldreombudet så har jeg også merket meg at Høyre kutter i pasient- og brukerombudene, der regjeringen har foreslått å styrke slik at de slipper nedbemanning og kan opprettholde sin viktige ombudsfunksjon i hele landet. Det er en prioritering vi er uenige i. Det er jo altså sånn at Solberg-regjeringen la til rette for å bygge 20 000 flere heldøgns omsorgsplasser. Det er jo historikken fra vår periode. Så er det jo også stor forskjell på de 500 plassene som var i budsjettenigheten i går, og de 1000 plassene som Høyre foreslår å sette i gang fra neste år. Men det er jo ingen tvil om at regjeringen hadde en intensjon i utgangspunktet om å stoppe det her, men det ble stoppet i budsjettforhandlingene, og det er jeg egentlig veldig glad for. Selv om jeg ikke blir mindre bekymret for at regjeringen kan komme med nye kuttforslag som vil gå ut over sårbare eldre og mennesker med utviklingshemming og gi kommunene mindre forutsigbarhet. Men president, en annen ordning som regjeringen har kuttet i, det er tilskuddsordninger for å bygge flere tilrettelagte boliger for eldre, som regjeringen kuttet i tilleggsproposisjonen i fjor. Og det er klart, tilrettelagte boliger er viktig fordi at det gjør at eldre kan være selvhjulpende, men også ha et fellesskap rundt seg og tjenester i nærheten ved behov. Så spørsmålet mitt til statsråden er, hva vil statsråden gjøre for at det bygges flere tilrettelagte boliger for eldre i landet vårt? Statsråd Kjerkol. President, vi jobber med en botrygt hjemmereform, hvor vi skal ha et eget boligprogram for tilrettelagte boliger for eldre. Det vil være forankret i 6 departement. Det at samfunnet endrer seg såpass mye som det gjør nå. Vi har passert 1 million alderspensjonister, president, i Norge. De store barnekullene etter krigen, de er nå blitt gått opp i årene, og vi trenger en bred tilnærming for å håndtere den store omstillingen som det norske samfunnet går gjennom de neste årene, kanskje den største omstillingen på mange tiår, med færre i yrkesaktiv alder, men flere eldre, både friske, men også flere eldre som vil trenge sammensatte og koordinerte tjenester. Da går spørsmål 9 trekt, og da går vi videre til spørsmål 10 for representant Kari-Anne Jønnes til kunnskapsminister. Jønnes. Takk, president. Det 24. den 2. november kommer statsråden med udokumenterte påstander om at regjeringen Solberg gjorde det lett å tjene penger på private barnehager. Jeg viser til mine spørsmål til skriftlig besvarelse, nummer 295 og 368 om dette tema, hvor statsråden unnlater å svare på det jeg spør om. Kan statsråden svare på hvilke tiltak regjeringen Solberg innførte som har gjort det lett å bli rik på å drive barnehager? Statsråd Brenna. President, representanten spør hvilke tiltak regjeringen Solberg innførte som har gjort det lett å bli rik på å drive private barnehager. Og representanten etterlyste også dokumentasjon på påstanden. Vel, dokumentasjonen har i alle fall gått fra meg til representanten 2 ganger i form av skriftlig svar på spørsmålet som er formulert helt likt det jeg nå skal svare på. Og dermed vil president også svare muntlig bli det samme som det var skriftlig, nemlig følgende. Det er mangelen på tiltak, mangelen på innstramminger og mangelen og viljen og evnen til å modernisere barnehageregelverket som har ført til at vi har havnet der vi er i dag. I en situasjon der en del kommersielle aktører har blitt rike på å drive barnehage, mens mange ideelt drevne og enkeltstående private barnehager sliter økonomisk. Hvorfor regjeringen Solberg ikke innførte et nytt regelverk som stopper kommersialiseringen av barnehagen, må nesten representanten svare på selv. Den forrige regjeringen fikk et solid kunnskapsgrunnlag som viste at det var lønnsomt å drive private barnehager, og at det var nødvendig med et strengere regelverk. Solberg-regjeringen satte ned både Storberg-utvalget og velferdstjenestutvalget, som leverte grundige rapporter i 2020 og 2021. I tillegg fikk regjeringen utarbeidet en rekke eksterne rapporter som tydelig viste hvor sektoren var på vei.
President, selv om det ble stadig tydeligere at regelverket for barnehagesektoren var tilpasset en annen tid, gjorde regjeringen lite for å stoppe utviklingen. Regjeringen Solberg hadde flere forslag om endringer i regelverket for private barnehager på høring, men få av disse ble fremmet for Stortinget. Dermed klarte ikke den borgerlige regjeringen å gjøre noe med den uheldige utviklingen vi alle har vært klar over gjennom flere år, snarere forsterket de problemene ved å ikke løse de. Da regjeringen Støre overtok, foreslo vi regelverksendringer som sikrer transparens med pengebruken i private barnehager, at barnehagevirksomheten ikke skal blandes med annen næringsvirksomhet, at lån må tas opp i bank eller finansforetak, og at man må melde fra ved eierskifte og andre organisatoriske endringer. President, dette møter motstand hos Høyre, som ville fortsette som før, altså å legge til rette for pengemakta, framfor å legge bedre til rette for barna. Nå er vi i gang med å utvikle et nytt finansierings- og styringssystem. Kunnskapsdepartementet har satt i gang en omfattende gjennomgang som skal være klar innen utgangen av 2023, og jeg ser frem til å legge frem nye forslag for Stortinget. President, vi vil ha et mer moderne system som sikrer demokratisk kontroll med barnehagen, og som sikrer gode og likeverdige barnehagetilbud over hele landet. Det bør president, representanten og hennes parti også være interessert i at vi lykkes med. Jønnes. Takk, president. Det er representanten og hennes parti interessert i at vi lykkes med. Nettopp det å ha gode barnehager over hele landet. Jeg registrerer, president, at statsråden ikke svarer på spørsmålet nå heller, for påstanden som kom i E24 var at regjeringen Solberg har gjort det lett å bli rik på å drive private barnehager. Da vil jeg vise til SSB sine tall som kom forrige uke, som viser at 4 av 10 private barnehager gikk i underskudd i 2021, og at driftsmarginen for private barnehager de siste årene har vært på et lavere nivå enn de foregående årene. Vi vet alle at verdien av eiendommen har steget, og mitt spørsmål til statsråden blir da, president. Jeg erkjenner statsråden at det ikke er superprofit i drift av barnehager, og at det er verdien på eiendom som har gjort at enkelte har kunnet tatt ut overskudd. Statsråd Brenna. President, jeg er fullt klar over at en del barnehager strever økonomisk, særlig de enkeltstående, private, ideelt drevne barnehagene. Og det er nettopp de jeg mener vi må ha et regelverk for å sørge for at kan drive godt videre. Hovedproblemene de siste årene har jo vært at stadig flere av disse enkeltstående har blitt kjøpt opp av større konsern som driver barnehage og som eier veldig mange barnehager til sammen. Det er et tydelig uttrykk for at barnehagesektoren har endret seg siden vi fikk det regelverket vi har i dag. Og jeg mener, president, at det er litt, for meg er det litt vanskelig å forstå hvilken del av svaret på spørsmålet representanten ikke oppfatter. Fordi spørsmålet er, hva har regjeringen Solberg gjort for å gjøre det lett å bli rik på barnehage? Mitt svar er ingenting for å stoppe nettopp det. Og hvis du vet at du har et problem, du har makta til å gjøre noe med problemet, men du har likevel la være å gjøre det, vel så er det også en aktiv politisk handling, og dermed Solberg-regjeringens ansvar. Jønnes. President, takk. Da svarer statsråden egentlig på det jeg hadde tenkt å spørre statsråden om, for hun viser til de endringene hennes egen regjering har gjort. Og det dreier seg om endringer for å sikre åpenhet og endring av organisasjonsform. Statsråden gjentar at det var mangel på handling, som er hennes kritikk av Solberg-regjeringen. Da vil jeg påpeke at sittende regjering har heller ikke gjort noe for å endre muligheten til å ta ut fortjeneste av eiendom. Så jeg gjentar mitt spørsmål. Ser statsråden at det er forskjell på drift og eiendom? Og erkjenner statsråden at heller ikke hennes egen regjering har gjort tiltak som endrer muligheten til fortjeneste på drift av barnehager? Statsråd Brenna. President, de aller eldste, eller mange av de barnehagene vi har hatt over tid i Norge, ble jo etablert i en tid der for eksempel man som en som ville starte barnehage fikk tilgang på rimelige tomter, noen fikk de gratis, og man kunne starte og drive barnehage. Så har mange av de eiendommene vokst i verdi, i takt med at resten av samfunnet også har fått økt eiendomsverdi. Det er helt naturlig at det skjer. Det jeg vil ha slutt på, president, det er at vi
at man spekulerer i eiendom, bruker stadig mer av barnehagepengene på eiendom, og selger og kjøper eiendom på en måte som gjør at man ikke bruker pengene tilbake i barnehagen, men at det tas ut som store overskudd til eierne. Så lenge det forekommer, har vi åpenbart ikke gjort nok, men jeg mener de fire grepene Stortinget vedtok i juni, som jeg la fram selv som kunnskapsminister, er viktige grep på veien mot å sørge for at det skjer mindre av det. Og vi kommer også til å jobbe mer med dette i årene som kommer, legge fram flere forslag, blant annet gjennom å sørge for et bedre finansierings- og styringssystem for barnehagene våre. Nå går vi videre på spørsmål Ødelovå for representanten Bengt Rune Strifeldt til landbruks- og matminister. Strifeldt. President, kan statsråden redegjøre for Stortinget om hvem som har det overordnet og konstitusjonelle ansvaret for Landbruksdirektoratet? Statsråd Bork. President, det er det jeg som har. Strifeldt. Takk for det, president. Da er vi kommet et skritt videre i forhold til forrige spørretime. Nå er det gått halvannen måned siden pelsdyrtakstene stanset opp. Den tredje uka jeg står her i Stortinget og ber statsråden opplyse hva som er den konkrete begrunnelsen for den dramatiske avgjørelsen om å si opp kontrakten med Norsk Landbrukstakst. Alt vi leser i media, alt vi ser av korrespondanse mellom direktorat og NLT, tyder på at det ikke har blitt klarere overhodet. Sånn som situasjonen er nå, selv om vi alle vet hvordan spekulasjonene går om det her egentlig handler om én ting, at det handler om at takstene ble dyrere enn regjeringen ønsket seg. Har statsråden nå et klart svar? Er det sånn at statsråden faktisk har involvert seg i saken om å si opp avtalen med Norsk Landbrukstakst og tatt kontroll over det som foregår? Statsråd Bork. President, la meg bare først slå fast at kostnadene de blir det de blir. Og utmålingen de skal være faglig. De skal være skjønnsmessige vurderinger som Landbruksdirektoratet har fått i oppdrag å gjøre. Og så er det jo for viktig for meg å presisere at min viktigste oppgave her er jo å få til et rett oppgjør. Og så er det jo sånn at etter forsinkelsen i takseringsoppgjøret oppstod, så har jeg nå full oppmerksomhet på å bidra til at konsekvensene av forsinkelsene blir så små som mulig. Nettopp derfor har vi også tilbudt forskudd på 90% av midlertidig beregnet bruksverdi. Der foreligger en takst som også pelsdyralslaget har utarbeidet. Nå er jeg opptatt av å få avsluttet denne saken, få rett erstatningsbeløp ut til de pelsdyrbønderne som er utsatt for en nedlagt næring, som representanten sitt parti var med på å gi i morgengave til Venstre når de satt i regjering. Strifeldt. Norsk landbrukstakst ble etter Landbruksdirektoratets vurdering valgt på grunn av sin solide kompetanse, fremgangsmåte og erfaring i å taksere landbrukseiendom. Mens Stortinget og bøndene og Norsk Landbrukstakst venter på en gyldig begrunnelse for å si opp avtalen, sies det nå at et nytt selskap i all stillhet har begynt å kontakte bønder for å ta takster. Ingen har hørt om det her. Inkludert Norges pelsdyralslag, som er spurt. Har Landbruksdirektoratet satt i gang nye takseringer uten noen form for åpen prosess, og er statsråden kjent med det? Statsråd Bork. President, statsråden har jevn og god dialog med Landbruksdirektoratet i denne saken. Og som jeg har svart til representanten en rekke ganger tidligere, så er det viktigste for meg i denne saken å få ut penger til de i næringen nå. Da må vi ha et rett grunnlag. Det har jeg plikt som statsråd. Og så er det viktig at vi klarer å følge opp det Stortinget vedtok, nemlig en individuell vurdering av det enkelte gårdsbruk. Jeg bruker mye av tiden min nå på å rydde opp i dette. Det vil jeg forsikre representanten om. Og det som er det aller viktigste for meg nå, er at det går penger fort ut til næringen. Da går vi videre på spørsmål 12 for representant Tobias Drevland Lund til justis- og beredskapsministeren. Lund. President,
FN ber innstendig om at ingen land sender afghanere tilbake til Afghanistan grunnet situasjonen i landet. Og NOAS advarer på det sterkeste mot å sende mennesker tilbake til landet. Afghanere i Norge lever nå i frykt og har gjentatte ganger tryglet norske myndigheter om å ikke sende noen tilbake til det Taliban-styrte landet, som oppå toppen av det hele står i en dyp humanitær krise. Mitt spørsmål til statsråden, president, hvorfor insisterer så norske myndigheter og vår egen regjering på at det er trygt å sende afghanere tilbake til Afghanistan? Statsråden med. President, det er Utlendingsdirektoratet og Utlendingsnemnda som behandler søknader om asyl i Norge. UDI og UNE gjør konkrete vurderinger i hver enkelt sak. De gjøres i tråd med gjeldende regelverk og våre internasjonale forpliktelser. Og hverken jeg eller Justis- og beredskapsdepartementet er involvert i behandling av enkeltsaker, med mindre det gjelder grunnleggende nasjonale interesser eller utenrikspolitiske hensyn. Fra juli 2021 til mars 2022 suspenderte både UDI og UNE utreiseplikten til Afghanistan. Og det betyr at i denne perioden påla ikke utlendingsmyndighetene noen å returnere til Afghanistan. Det å midlertidig suspendere utreiseplikten, det kan være aktuelt dersom det skjer endringer i sikkerhetssituasjonen i et land. Formålet med det er blant annet å bruke tiden på å innhente oppdatert informasjon om landet og følge med på utviklingen som skjer i det aktuelle landet. Etter at UDI og Utlendingsnemnda gjenopptok behandlingen av asylsøknader fra afghanske borgere og andre sakstyper som kan innebære retur til Afghanistan, har de fleste sakene endt med at søkeren er gitt opphold i Norge. Mange har fått asyl, og det er også enkelte som har fått opphold på humanitært grunnlag. UDI har opplyst at siden Talibans maktovertakelse i 2021 har de ikke avslått noen søknader om asyl som innebærer retur til Afghanistan. Det er likevel viktig å understreke at UDI så langt bare har behandlet søknader fra enslige mindreårige asylsøkere og enkelte helt klare innvilgelsesaker. Fremover så vil de også behandle potensielle avslagssaker. I tillegg kommer andre sakstyper som kan medføre retur til Afghanistan, sånn som utvisning eller tilbakekall av oppholdstillatelser som tidligere er gitt. Når det gjelder Utlendingsnemnda, så har de fattet enkelte vedtak om retur til Afghanistan. Det dreier seg utelukkende om enslige menn. Hverken UDI eller UNE mener altså at den generelle sikkerhetssituasjonen i Afghanistan tilsier at alle afghanere har behov for beskyttelse. Så vil jeg understreke at Norge er forpliktet til å ikke returnere personer som risikerer forfølgelse eller alvorlige overgrep i hjemlandet, og jeg har tillit til at UDI og UNE gjør individuelle vurderinger i hver enkelt sak. President, jeg takker for svaret. FNs høykommissær for flyktninger skriver at en midlertidig stans i tvangsreturer til Afghanistan vil måtte få bli på plass inntil situasjonen i landet har stabilisert seg, og i påvente av en vurdering av når den endrede situasjonen vil tillate for trygge og verdige returer. Sitatslutt. Og nå sitter det fortvilte afghanere, president, i Norge med vedtak om tilbakekallelse av statsborgerskap og oppholdstillatelse, som statsråden er inne på. Og dette er jo mennesker som, flere av dem, har tatt utdanning i Norge. De har bodd i Norge i mange år. De har fått seg jobb i Norge. De har betalt skatt, bidratt til samfunnet. Og nå risikerer de altså det å bli returnert tilbake til et land styrt av Taliban, president. NOAS har ment at returstansen til Afghanistan, som også statsråden nevnte, ble opphevet for tidlig. Hvorfor mener statsråden at det var riktig 1. mars å oppheve denne midlertidige returstansen til Afghanistan så tidlig som 1. mars, når vi vet hvordan situasjonen i landet er? President, jeg må forholde meg til de vurderingene som gjøres. Det er ikke riktig av meg å gå inn på individuell saksbehandling av asylsøknader, med mindre det er de helt unntaksvise bestemmelsene som står i utlendingsloven. Altså grunnleggende nasjonale interesser eller utenrikspolitiske hensyn, og det er heller ikke riktig at det er jeg som gjør vurderingene av retursituasjonen. Jeg registrerer at returstansen ble opphevet, og så er det sånn at alle de som nå har en sak til behandling har rett på å få en grundig og god behandling, og de vil jo også da få innvilget opphold hvis de har rett til det. Men vi må ha et system der hvor man får en grundig vurdering av de enkelte søknadene for å sikre at de som trenger beskyttelse får bli i Norge, men også da at de som ikke trenger beskyttelse ikke kommer hit. Lund. President, jeg har forståelse for at
statsråden ikke kan stå og saksbehandle. Men det er også viktig å ha med seg at en del av disse vurderingene som utlendingsforvaltningen har gjort, rett og slett har vist seg å ikke være ufeilbarlig. Og det viser jo også når i 2021 endret UNE negative vedtak og ga oppholdstillatelse i 53% av alle Afghanistan-sakene, noe som er mye høyere enn gjennomsnittet i andre asylsaker. Og UNE opplyser også at den vanligste årsaken til å få nye vedtak i disse sakene er nettopp nye opplysninger. Og dessuten, president, så vet vi fra historia at Afghanistan er et land som er hardt preget av flere ting. I Amnesty-rapport fra 2017 fikk den gangen Norge sterk kritikk for å være et av landene som returnerer flest mennesker og asylsøkere til livsfarlige forhold i Afghanistan. Jeg er veldig, veldig dypt bekymret, president, for at vi er i ferd med å gjøre den samme feilen igjen. Og derfor så vil jeg egentlig spørre statsråden avslutningsvis om hun på bakgrunn av den humanitære situasjonen i Afghanistan vil sikre en ny og grundig gjennomgang av hvordan utlendingsmyndighetene behandler saker om afghanere. Jeg har tillit til at utlendingsmyndighetene våre gjør vurderinger i tråd med regelverket og våre internasjonale forpliktelser. Da går vi videre på spørsmål nummer 13 fra representanten Sofie Marhaug til olje- og energiministeren. Marhaug. President, denne måneden har strømprisene og temperaturene svingt voldsomt, mens strømstøtten regnes ut på bakgrunn av et snitt av spotpris. Og mange husholdninger kommer til å få seg et sjokk når de ser novemberregningen. Er statsråden fornøyd med egen kommunikasjon om strømstøtteordningens tilkortkommenheter, og vil statsråden vurdere nye løsninger for å få ned de høye strømprisene, for eksempel når Energikommisjonen skal legge frem sin rapport? Statsråd Aasland. President, takk for spørsmålet. Jeg mener at vi har en veldig god strømstøtteordning som avlaster husholdningenes situasjon og konsekvenser for de ekstremt høye strømprisene. Og jeg opplever at det har vært veldig tydelig kommunikasjon rundt hvordan denne strømstøtteordningen virker. Det er beregnet ut fra gjennomsnittspris over en måned. For det prisområdet du er en del av, er prisen over 70 øre, så treffer strømstøtteordningen inn. Og så er det klart at når vi har store svingninger i prisene, så kan det slå litt ulikt ut. Ligger prisen under snitt under 70 øre, men hvor du har tilfelle med høye priser, så får du ikke kompensert for det. I motsatt fall, hvis du har en snittstrømpris som ligger over 70 øre, men også har timer og perioder over lengre tid kanskje, med veldig lave priser, så får du kompensert for dette. Det er en del av denne strømstøtteordningen. Jeg tror likevel de fleste er veldig fornøyde med strømstøtteordningen, opplever den faktiske virkningen av dette, at dette tar ned de konsekvensene av de ekstremt høye prisene. Et eksempel er at strømstøtteordningen for september og oktober år, så er det anslått at en gjennomsnittlig husholdning med et årsforbruk på 20 000 kWh fikk kompensert over halvparten av strømregningen sin. Uten ordningene ville utgiftene for en slik husholdning vært på om lag 9500 kroner for disse månedene til sammen, men strømstøtteordningen så ble utgiftene redusert til 4600 kroner, president. Virker jo, viser jo veldig tydelig at strømstøtteordningen fungerer, og så vil det være bilder eller måneder og perioder hvor prisene vil svinge mye. Og jeg tror de fleste også opplever at når prisen er under 70 øre og ned mot kanskje 20 øre, 0 og så videre, som det har vært også utslag for i den siste tida, så er folk også veldig godt fornøyd med det. Når det gjelder langsiktig bilde, så har vi et veldig tydelig mål, det er at vi skal ha tilstrekkelig tilgang på rimelig energi, president. Det er grunnlaget for også mer stabilitet og forutsigbarhet knyttet til dette med rimelige energipriser. Det er viktig for regjeringen, og derfor har vi også veldig tydelig sagt til Energikommisjonen, som er en del av spørsmålet, at dette er et av de viktige oppdragene som Energikommisjonen skal jobbe med. Regjeringsmålet er veldig tydelig. Vi skal ha tilstrekkelig mengde med rimelig energi i Norge som et fortrinn også i fortsettelsen. Ja, i dag så er strømprisen på det verste oppe i 6,5 kroner kilowattimen i Trøndelag, men snittet i Trøndelag har jo vært betydelig lavere, og da blir strømstøtten veldig begrenset. I Sør-Norge så er også prisene veldig høye akkurat nå, men de har vært lave i begynnelsen av måneden. I tillegg så har vi store temperatursvingninger på denne tiden av året, som gjør at denne snittberegningen ikke egentlig står helt i stil med det faktiske forbruket.
Og statsråden kan jo snakke så mye han vil om kraftutbygging, som du, statsråden da gjør i forbindelse med energikommisjonen. Men statsråden er jo også klar over at dette ikke bøter på strømprisene på kort sikt, og at det krever helt enorme mengder utbygging for å bøte på det på lang sikt også, på grunn av at vi er koblet til det europeiske prismarkedet. Så er statsråden interessert i å justere beregningen for strømstøtten i det minste for å kompensere på noen av de, for noen av de store svingningene som er? Statsråd Aasland. President, det er nettopp det vi har gjort. Vi har justert den til 90%. Hvis prisen er i snitt over 70 øre, så er den kompensert med 90% for det snittet som er over 70 øre. Det er nettopp for å sørge for at avlastningen er enda bedre når prisen er ekstremt høy over tid, men også for å bidra bedre når det er store svingninger i prisene. Og vi opplever fra tid til annen at det er store svingninger i prisene. Det handler om hva som er av mulig produksjonskapasitet og hvordan dette virker sammen. Men det er ingen tvil om at for å møte tida som kommer på en bedre måte, så er det å bygge ut mer kraft. Enorme mengder blir det brukt her som uttrykk. Ja, vi må bygge ut store mengder mer fornybar energi for å sikre at industrien, næringslivet kan investere, videreutvikle seg i Norge, ta valg i det grønne skiftet, sørge for at den veksler inn fossil energibruk med fornybar energibruk, og legge et godt grunnlag for investeringer. Men det vil også være hovedretningen, president, for at vi får mer stabile, forutsigbare og lave priser også til husholdningene. Marek? Strømstøtteordningen er justert, men beregningen av støtten, snittberegningen som man bruker i dag, er ikke justert. Og nå ser vi at det treffer veldig dårlig. SV har framforhandlet at det skal settes ned et eget utvalg som skal se på strømprisene etter at energikommisjonen har lagt fram sin rapport. Det betyr at energikommisjonen ikke kommer til å være så opptatt av pris som de har kraftbalanse. Og det er jo greit nok det, men det betyr jo at vi ikke har noen gode løsninger på de høye strømprisene. Samtidig så hører vi fortellinger om folk som sliter med å betale regninger, ikke minst på grunn av de høye strømprisene. Det gjelder ikke bare folk som er på ytelser og stønader, det gjelder også helt vanlige lavtlønte folk, tjener 300-400 000, som gruer seg til vinteren, rett og slett fordi det er høye priser. Så spørsmålet mitt er fortsatt, hva vil statsråden gjøre for å få ned prisene? NVE har sagt at det må bygges ut 40 TWh for å frikoble oss fra det europeiske markedet. Det sier seg at det ikke skjer over natten. Statsråd Aasland. President, strømstøtteordningen vil fungere. Den fungerer, og den vil avlaste husholdningene når prisen er ekstremt høy over snitt. Spesielt viktig dag, eller da. Så vil det være ulike utslag hvordan snittprisen slår inn den enkelte måned i det prisområdet du er en del av, og hvordan prisene svinger. Da vil det være noe større variasjoner. Det har vi vært veldig tydelige på at det faktisk er en del av denne strømstøtteordningen hele tiden. Når det gjelder utbygging av ny fornybar kraft i tida fremover, nettopp for å stabilisere situasjonen, så er det altså 30 000 megawatt som regjeringen har foreslått for havvindsatsingen i tida fremover. Det vil bety mye på stabilitet, forutsigbarhet og tilgang for industrien på fornybar energi som innsatsfaktor. Vi har tatt opp igjen vindkraftbehandlingen på land. Det er den enkleste og billigste måten å bygge ut mer kraft på. Vi har stimulert og stimulerer til enøktiltak i næringslivet, i privathusholdninger, i kommunale boliger, og vi motiverer også for lokal energiproduksjon som solenergi som grunnlag for å stabilisere og gjøre situasjonen mer forutsigbar for alle, president. Da er debatten i sak 2 avsluttet. Sak 3 er referat. Det ligger ikke før noe referat. Dermed er kartet i dag ferdig hans sammen. Vi har noe om ordet for møtet hevet. Det er ikke sett, og møtet hevet.